Neimen hei dere, og velkommen til en ny episode av Spillefilm med meg, Nick og Carl. Hello. Og ny til Spillefilm, så har vi Frida. Hallo. Halla dere, og akkurat som vi da lovet i forrige episode, så skal vi i dag snakke om Pokémon-filmen. Ja. Men det var ikke det vi sa i forrige episode. Nei, vi har allerede ljugt liksom, det synes jeg er dårlig. Konseptet røyk med en gang, faktisk. Ja, men not for the lack of trying, da. Det skal jo sies. Nei. Nei, dere må bare skylle på Sky Showtime i Norge, som bare ikke gadd å legge ut Knuckles denne uka her. Nei, de hadde en jobb og fikk det ikke til, tydeligvis. Har vi egentlig fått beskjed om når han skal bli tilgjengelig i Norge? Den er tilgjengelig når den er tilgjengelig, var det jeg fikk beskjed om. Ja. Har du snakket med dem? Nei, alt på å si, jeg bare så på masse forum og sånn hva som skjer. Og de hadde svart med det da, at det bare, den kommer når den kommer liksom. Ja. Supert. Hva enn det betyr da. Og i mellomtiden så må vi bare se andre ting. Ja. Det må vi. Og en naturlig backup blir jo den første Pokémon-filmen. Ja. Ja. Og det er sikkert noen der hjemme som tenker at ja, men det kan ikke være så mye å si om den første Pokémon-filmen. Oh boy. Hold on to your butts. Ja. For dette er et rabbit hole, altså. Ja, det finnes så mange versjoner av denne filmen. Mm-hmm. Det finnes så mye rare fun facts som Nick har gravd litt i. Så her er det mye å ta tak i. Ja, så bare sånn, det er litt morsomt, fordi jeg tenkte ikke på Pokémon-filmene først, når vi liksom snakket om den podcasten her. Fordi jeg bare ser på det som anime og spill, liksom, men det er jo spillet kommer jo først. Ja, og jeg satt og tenkte på deg da filmen startet, at det her er jo en adaptasjon av en spilserie, men en kan jo egentlig si at dette er den mest suksessfulle spilladaptasjonen i hele verden. Ja, det er sant. Ja. Pokémon er jo faktisk legit verdens største franchise. Ja. Ja, ja, så liksom, var det egentlig en curse, er det jeg lurer på da, med adaptasjoner og sånt? Nei, kanskje dette er bra for oss i lengden, ikke sant? Ja. Dette er sånn spillefilm vokser, at vi tar det mest populære. Ja da, fordi vi må gå for det populære, selvfølgelig, clickbait og sånt. Ja, ja, ja. Hallo, det er da vi gir i Level Up alltid. Men da er en ting jeg har kjent for, den clickbait. Ja, ja. Det synes jeg kanskje litt gøy da, fordi at nå har vi jo startet en trend med på liksom episode, det ting nummer to, startet en trend. At først har han litt nytt, så har han litt gammelt, og så skal vi potensielt tilbake til Knuckles, så det er noe nytt igjen, og så kan det liksom gå litt i begge retninger da. Ikke sant? Mm. Det er sant. Og så møtes de på midten, og så dekker vi bare ting fra 2010. Du, alt var bra. alt var kjempebra. Carl, det var ikke så bra alt sammen. Nei, det var ikke det. Det var mye dritt på den tiden. Ja, det var det. Mm. Ja, men det er litt sånn spesielt, fordi dere så den her på kino, ikke sant? Yes. Ja, det gjorde ikke jeg. Jeg levde, det gjorde jeg, men jeg tror ikke jeg var gammel nok til å se den. Nei. Eller var den for alle? Nå er jeg faktisk veldig huske, men jeg så den ikke på kino. Jeg var ikke så kul. Nei, jeg tror jeg var sånn 15-16 da den kom på kino. Hvis den kom i... Nei, den kom i 2000. Nei, når var den ikke kom? Ikke 15-16, Carl. Han kom nei, fra 2. Nei, da var jeg ikke... Nei, nå får jo jeg opp den her rare... Ja, fordi var det ikke 98 jeg så, eller? Jo, da er 98. Åja. Fordi... Ja, men da var jeg ikke så gammel. Da var jeg 12, nå får jo jeg opp versjonen fra 2020, som er den her 3D-animerte du fortalte meg om, Carl, som jeg aldri har hørt om før nå. Åja, det. Nei, den må vi også være litt innom. Ja. Ja. Oi, den kan jeg faktisk si litt om, faktisk, når jeg tenker meg om. Nei, fordi det var jo den perioden vi ikke fikk ting nøyaktig likt som Japan. Var vi ikke et år bak eller noe sånt? Nei, jeg er veldig usikker på noe. Jeg prøver å finne ut av dette. Vet du, han ble utgitt til Japan i 1998, og Norge 14. april 2000. Ah, ok. Riktig, ok. Men det gir mening. For da gikk jeg på ungdomsskolen, da var jeg sånn 13-14. Ok. Ja. For jeg var jo 7, midt i min primetime Pokémon-impression-alder, må jeg jo innrømme. Mm. Wow. Ja. Og jeg husker at jeg så den her på kino, jeg husker at det var samtidig som vi var på tur til Ålesund og besøkte noen venner av familien, som tilfeldigvis var da den familien som også introduserte meg for Pokémon-spillet, faktisk. Oi. Fordi at faren der hadde vært i Tyskland og kjøpt en Gameboy og kjøpt Pokémon Yellow. Det var på tysk, vi skjønte ikke en dritt. Men jeg husker jeg var med henne og spilte litt Pokémon Yellow før jeg fikk min egen Gameboy og Pokémon Crystal. Og mamma har nevnt at da jeg var på denne kinoen her, så var jeg supergira, og mamma skjønte jo ingenting.
Og jeg prøvde å snakke om utviklingen og sånne ting, og hun bare, dette her går meg altså så hun forbi. Men mamma så at jeg hoste meg. Ja, jeg tror det er felles for alle foreldre som vokste opp med barn med Pokémon. Ja. Mm. Men du spilte Pokémon på tysk? Nei, altså jeg spilte ikke Pokémon på tysk. Så du kjente Pikachu som liksom Zapratsen og sånn? Nei, altså den ene gangen hun var besøkt meg i en sommerferie, var samtidig som faren hadde kommet hjem med Pokémon Yellow på tysk. Okay. Jeg har et par timer Pokémon på tysk, som jeg så vidt husker. Jeg husker at den Gameboyen fantes, og at vi testet det litt. Men egentlig alt etterpå er jo Pokémon Crystal for min del. Yeah. Det er da som egentlig var min intro da, til Pokémon Spelo. Ja, ja, ja. Mm. Skjønner. Det er fordi jeg har noen spørsmål, at det liksom, siden dere fikk sett den på kino, fikk dere sånne unike kort og sånn av scenen? Yes. Ja, men jeg tror Mew-kortet var i film nummer to, var det ikke det? Ja, for jeg, altså, nå ble jeg litt usikker, for jeg hadde dette shiny Mew-kortet. Mm. Og jeg trodde jeg fikk det på den første filmen. Jeg tror vi fikk det på den andre, for det er jo en del av plottet i den andre filmen, det Mew-kortet. Ja. Ja, for det vet du, Ancient Shiny Mew, den her vet du. Promo, gud herregud, ja, nei, jeg så feil. Den, ja. Ingen anelse, jeg prøver å finne ut om dette her med å google det real quick. Nei, fordi jeg så jo ikke den her på kino, og jeg har ikke sett den andre filmen heller, fant jeg ut. Mm. I det hele tatt. Det står her, it was released as a promotional card in the year 2000, and it could be only obtained by attending the Pokemon movie that was released the same year, sier Pokemon Wikien. Okay. Ja, er ikke det Pokemon the movie 2000? Altså film nummer to? The movie, men... Ja, for det kom så sent til Norge, kanskje. Ja, den enes kraft, ja. Da er 2000. Da har du helt rett i. Ja, stemmer. Okay, da hadde jeg rett. Anders. My memory wasn't screwed up. Ok, jeg vil bare, sånn for fun fact, lese den første setningen om denne filmen på Wikipedia. Okay. Pokemon The Movie 2000 is a 1999 Japanese animated fantasy. Det er aldri det. Det var... Men det var en sånn greie på slutten av 90-tallet, at alt skulle hete 2000. Ja. Fordi folk var så hypet for 2000. Ja, det er sant. Jeg bare har en følelse at han sikkert ikke heter 2000 på japansk. Nei, det gjør nok ikke. Nei. Men det er jo også, apropos det da, for å gå litt tilbake til den første filmen. Ja. Det er jo litt confident å kalle den første Pokémon-filmen for den første Pokémon-filmen. Ja. Da er du ganske sikker på at det kommer flere. Ja, det synes jeg er sånn power move, ass. Mm. Men liksom, ja. Ja, nei... Ja, nei, sorry, nå datte jeg helt av her. Jeg skulle til å si at Pokémon 2, den hette jo ikke Pokémon 2000 på norsk, den hette jo Pokémon 2, den enes kraft. Å, ja, det gjør den kanskje. Ja. Hmm. Og jeg tror han ikke, jeg vet ikke når han kom til Norge. Nei. Men jeg vet ikke, det er et eller annet med, når jeg hører Pokémon-filmen, ja. Mewtwo Strikes Back, så tenker jeg at da må være en oppfølger til et eller annet. Ja, fordi han har jo ikke striket en gang. Nei, det er ikke nok, du får ikke fått med deg at noen har gjort noe mot han først, og han skal strike back. Det er bare sånn, nei, immediately, sant? Bam, strike back. Ja, for hadde det liksom vært Mewtwo den første, ja, for den første Star Wars-filmen heter jo ikke Empire Strikes Back, den andre heter det. Ja. Fordi da kan Imperiet slå tilbake. Pokémon Mewtwo, Pokémon Mewtwo, nå er det nok. Ja. Sorry, Pokemon, den første filmen, tredje opptreden fra Mewtwo. Ja, men altså, det er så gøy, bare den første filmen, for du kan tro det kommer mer. Ja. Pokemon the Movie 1, Electric Boogaloo. Yes. Dream Drop Distance. Men var det liksom, men var det sånn der, var det mye buzz rundt den filmen? Åja. Ja, det var det. Men jeg var jo liksom ett år eldre enn de som var mest inne i Pokemon. Mm. Så jeg var litt sånn ukul som var så glad i Pokemon. Jeg var liksom akkurat litt for gammel, så i min klasse så var det ikke så mye hype. Nei. Men alle som var litt yngre enn meg, var veldig hypet. Ja, okay. Ja, for jeg kan huske at det var hype, den filmen her. Mm. Men jeg husker også, ja. Dette var første gang jeg ble ordentlig forbannet på en anmelder. Oi! Ja. Fordi jeg leste, jeg tror det var Tønsbergs Blad, så hadde de gitt Pokémon-filmen Terningkast 1. Nei, men. Å, herregud. Og jeg ble så sint. Det er jo objektivt feil. Ja, og det, altså, ikke at, det her kommer vi sikkert mer tilbake til, men jeg vet ikke hva jeg ville gitt den sånn egentlig. Nei, men, jeg satt og tenkte på deg selv. Men det var sånn der, da satt jeg liksom, det var første gang jeg følte på den der, fy fader, du har makt
til å dømme den filmen her, og du har ikke satt deg inn en Pokémon engang, jeg er sikker på. Ja. Jeg var sånn ordentlig, ordentlig snurt. Mm. Og det ble med meg senere. Jeg har vært... Da jeg begynte som anmelder i VGTV, så var jeg sånn på passen. Jeg skal i hvert fall ikke være sånn. Nei, det er egentlig derfor du har blitt anmelder, for å kunne liksom snakke Pokémon til en sak. Det er derfor du har anmeldt så mange Pokémon-spill, Carl. Det er derfor jeg har anmeldt så mange Pokémon-spill. Wow. Nei, men jeg tenkte faktisk på det når jeg skulle anmelde Naruto-spillet. Ja. At liksom, dette kan jeg ikke noe særlig om. Ja. Men jeg skal ikke være sånn som han fyren som anmeldte Pokémon-film, ass. Oh, da håper jeg du liksom så på hendene dine og bare, oi, nå er jeg i den samme posisjonen, altså. Ja, nå har jeg makten til å liksom, hvis jeg kan velge å bare drite på det her, fordi jeg ikke skjønner det, ja. Eller jeg kan ta det på alvor. Ja, you can be better. Jeg prøvde jo å være better, jeg gjorde det. Ja, ja. Og jeg synes du var better. Å, takk. Og det var gøy at du ble forvirret, men du prøvde å forstå det. Jeg prøvde. Mm-hmm. Jeg prøvde å vite hva en slug princess var og sånn. Ja, ja, ja. Ja. Ja, så klart. Slug Princess og Jinchuriki, og det er en krig og ting og tang. Jeg skjønner jo det. Mm, og Tsunade Hokage og sånn. Ja, ja, Slug Princess og Tsunade er jo... Ja, ja, alle de tre tingene er den samme personen. Ja. Tenk på det. Ja, riktig. Mm. Ah, men, Spoilers, lol. Er det egentlig en spoiler? Det er jobben hennes, liksom, I guess, å være Slug Princess og Hokage. Nei, men det er... Men jeg er også veldig sånn der... Hvertfall når man har sett den igjen, jeg bare... Jeg liker den fortsatt veldig godt. Det er jo skikkelig nostalgisk. Men som en anmelder, så vet jeg veldig, jeg er veldig usikker på hva jeg skal gi den. Det er jo en det er en god Pokémon-barnefilm. Ja. Mm. Men jeg tror det, du har en del barnefilmer som også kan være veldig underholdende for voksne. Så er nok ikke dette en film der, hvis du ikke har sett Pokémon og tar med kiden din som har sett Pokémon eller spilt Pokémon på kino og ser den her, sånn som jeg vil tippe at mor mi gjorde, så sitter du ikke kanskje igjen med så veldig mye. Nei, det er sant. Det er jo en film som tar veldig utgangspunkt i at du har sett serien. Ja, og vet du hvem Ash er. Ikke, ja, du blir på en måte ikke introdusert til universet i det hele tatt. Du bare slippes inn i det. Men en del av disse anime-filmerne har en tendens å gjøre da. De hopper inn liksom rett inn. Nå skal man ha en egen story, som er egentlig helt uavhengig av alt det andre som skjer i animeen. Mhm. Veldig typisk. Ja, det er først nå ting har begynt å bli litt canon i filmer og sånn. Ellers er det bare, dette her kan vi ha på siden. Ja. Men det var en ting som overrasket meg veldig da jeg så den på kino. Okay. Fordi serien i Norge hadde jo ikke kommet i nærheten av så langt som det filmen hadde gjort. Mm. Så jeg visste ikke at Ash hadde Charizard. Ah, ok. Han var fortsatt Charmander. Hva, du ble spoilet? Jeg ble spoilet på ganske mange ting. Wow. Det var liksom, de hadde kommet så mye lenger. Jeg kan ikke huske om Togepi var en ting, eller ikke? Jeg kan ikke huske at det forvirret meg. Men jeg vet ikke hvorfor det ikke forvirret meg. Nei. Dette er sånn childhood memories jeg ikke har tilgang til, skjønner jeg. Det er for lenge siden. Men jeg også er det jo også litt, det er jo også litt kult da, fordi at den viser jo også en Pokémon fra generasjon 2 i den her side-story på Pikachu-biten. Og det også var mind-blowing. Ja, for det... For det er både den, og i tillegg så kommer jo Donphan i starten av filmen. Ja, for herregud, det er så kult. Ja, det var en sånn magisk tid, hvor liksom alle visste at det var bare 151 Pokémon. Mm. Det var det som var Pokémon. Og så kommer den filmen her, og så er det plutselig flere. Mm-hmm. Ja, og hvor kommer de fra? Er de liksom mythical? Er de legendariske? Er de ingen som vet om de? Nei, for det er Snubbull. Blir jo bare introdusert som en nylig oppdaget Pokémon. Jeg bare, ja, kult! Det var en måte å flette inn liksom generasjon 2 i ting. Ja, og blå Pikachu var der også, liksom. Det var ganske... Ja, det er sant. Daryl var det også. Ja, jeg synes det er så gøy, for posteren så står det liksom Pokémon 150 og Pokémon 151, og så er det allerede 2-3 nye Pokémon liksom, i den filmen. Det er juks til å begynne. Jeg husker det var så mye rykte rundt Meryl, spesielt. Ja. Mm. Fordi han ble kalt for Pika Blue. Ja! Og alle var sikre på at liksom, ja, hvis du går baklengst gjennom Celadon City og glitcher deg gjennom et hus, så kan du finne Pika Blue, da. Mm. Jeg fikk innse liksom noe at... for jeg tenkte jo at andre generasjon Pokémon-spiller hadde kommet før dette, fordi at filmen var så forsinket i Europa sammenlignet med Japan. Men da ser jeg nå at det var ikke Pokémon Gold og Silver. Kom jo i 2001 i Europa. Ja, det var... Så dette var, det var sånn vi ble kjent med de nye Pokémonene. Ja, det er utrolig kul teasing. Ja, og bare tenk deg øyeblikket når liksom ingen vet hva som er i det Pokémon-egget i animeen. Mm.
Og så klekker det, og så er det en Pokémon som ingen har hørt om. Ja. Ja. Det er Togepi, liksom. What the fuck is a Togepi? Ja, og jeg føler at det liksom hadde internettkulturen vært som det var nå, så hadde det vært en svær spoiler. Liksom bare, det dukker opp faktisk nye Pokémon her. Helt nye. Vet ikke hva de heter engang. I hvert fall den elefanten, da. De to andre, vet jeg. Men liksom, ja, hva var den elefanten, liksom? Ja, det var en tid, ass. Ja, crazy bananas. Men jeg holdt på å si, før vi liksom virkelig går inn i den filmen, da. Hva tenkte dere før dere skulle nå se den igjen? Fordi er det veldig lenge siden dere så den før det her? Jeg vil si... Altså, jeg trodde ikke det var så lenge siden. Ja. Men når jeg ser den nå, så får jeg følelsen at det er en stund siden likevel. Men jeg klarer ikke å huske når jeg skulle ha sett den her sist, egentlig. Ja, for jeg tror liksom siste gang jeg så den var barneskolen, ass. Det er kjempelenge siden. Ha. Nei, for jeg vet at jeg hadde en liten sånn... Pokémon Rewatch på videregående. Da så jeg blant annet, tror jeg videregående, eller rett etter jeg flyttet hjemmen ifra, så fant jeg og fikk tak i da japansk versjonen av første Pokémon-sesongen. Og så den. Fordi da hadde jeg lyst til. Så det var veldig interessant. Høre om Satoshi og sånt. Det var veldig strange. Ja, men da så jeg samtidig også de forskjellige filmerne, og da husker jeg at jeg så den første filmen, som jeg hadde sett flere ganger før da. Jeg så opp igjen Pokémon 2 og Pokémon 3. Og de to tror jeg ikke jeg har sett siden jeg så de på kino. Ja, ok. Da. For da var jeg sånn, oi, shit, dette her. Men jeg vet at Lugia sin team er innplantet i mitt hode. Ja. Den har jeg fra jeg så den filmen. Og da temaet er jo nydelig! Åh! Så noen sånne ting fra de filmene har satt seg, selv om jeg ikke har sett de så ofte. Men denne første Pokémon-filmen, den har jeg sett hvert fall, jeg vil tippe sånn 5 ganger. Mm. Ja, så har jeg nok sett den rundt 5 ganger. Forrige gang jeg så den var jo den der nye versjonen, den 3D-animerte greia. Ja, for du har sett den, du? Jeg har sett den. Ja. Og den er jo egentlig bare en... Jeg vet ikke om dette er en hot take, sannsynligvis ikke. En dårligere versjon av originalfilmen. Som er, det er litt det der Lion King remake-problemet. At ja, det er laget i 3D og det er mer moderne. Men det så jo penere ut før. Så jeg har fått historien litt sånn recappet av den. Da. Men originalfilmen hadde jeg ikke sett på mange år. Nei. Veldig mange år. Altså, hva tenkte dere når dere skulle se det på nytt igjen? For jeg var veldig sånn der... Jeg har egentlig bare gode minner om den filmen. Så jeg vet, du var redd for å ødelegge den? Jeg var litt redd for å ødelegge det, ja, med å gå inn det nå. Spesielt når jeg begynte å vinne fun facts og sånn. Så da bare, vet du hva, kanskje jeg skal gå så blindt inn som mulig. Som mulig jeg kan, liksom. Ja, jeg tror nok fordi jeg så han i relativt voksen alder sist, og hadde først et godt forhold til det, så tenkte jeg at dette her ikke kom til å bli noe problem. Jeg så egentlig litt frem til det. Jeg synes den vekker et eller annet i meg. Det er mest fordi at jeg tror det var den første gangen jeg grein som en tulling på kino. Ja. Åh. Det var det mange barn som gjorde, tror jeg. Ja. filmen her er røff for unga. Ja. Ja, og derfor er den litt kul også. Ja. Altså, det er lenge siden. Lenge siden for alle nesten ish. Hvorfor er Frida? Mm. Ja, det er jo fortsatt over 10 år siden. Ja, ok. Ja, det er det vil jeg si er lenge siden, altså. Ja. Nei, så... Men jeg tror for min del så var det sånn... Jeg likte den veldig godt da jeg var liten, med noen unntak. Det var noen ting jeg virkelig ikke likte, men ja. Som vi kommer tilbake til senere. Men jeg har med årene fått litt sånn inntrykk av at veldig mange ser på den som ikke så veldig bra. Så i huet mitt så har den på en måte blitt dårligere med årene. Ja. Ah. Så sånn sett så var det interessant å gå tilbake og se den igjen, og liksom bare ikke ha så høye forventninger, og så var det... Ja, we'll get there. Se hvordan det går, liksom. Ja, nei, men alright. Skal vi da snakke skikkelig om Pokémon den første filmen da? Vi hopper inn i det. Alright. Ja, jeg spør dere om en ting først da. Mm-hmm. Hvilket språk så dere filmen i? Norsk. Jeg er sånn også på norsk. Du gjorde det? Nå liksom? Ja, nå ja.
Oh, ja, ok, nei, jeg så den på norsk da jeg var liten på kino. Ja. Mm. Men nå så jeg den på engelsk. Og jeg så også Extended Edition, som har den der prologen med Lille Mewtwo. Ja, den sendte du meg. Den var med å snakke om. Nei, jeg tror jeg aldri har sett den her på et annet språk enn norsk. Og da føltes det feil å change it up, faktisk. Ja, og jeg synes Pokémon-dubben er bra på norsk. Mm. Ja, den er ikke så verst. Mm-hmm. Det er jo bare, som du sa det også, at det er, jeg glemte helt at det var en kortfilm først. Ja, tenker du, ok, Pikachu-kortfilmen, ja, den fant jeg også. Så den har jeg også sett. Den kan jeg huske at jeg likte veldig godt da jeg var liten. Nå var den litt tam. Ja, den er litt tam. Ja. Det føltes veldig ut som sånn der at nå skal, på en måte, det er feil å si barnehagen, for det var ment for barn den filmen her også, men nå skal de veldig yngste få en film først, ok? Ja, jeg tror det er sikkert sånn for å få, for den filmen her begynner jo liksom litt sånn, litt tyngre. Ja. Med Mewtwo på en lab og sånn. Så kanskje de la inn den kortfilmen her for at de små barna bare skulle liksom ikke sovne, eller ikke bli sure. Mm. Det var så gøy. Jeg vil se Pikachu! Ja, Pikachu! Og så, vær så god, her er Pikachu, her er alle Pokémon-ene. Mm-hmm. Ferdig, og så nå kan vi gå videre. Ja. Altså, det var litt lang også. Jeg tenkte liksom at, wow, hvis dette her, for dette var på kino også, ikke sant? Den filmen her. Ja, den filmen her. Og vi ble veldig forvirret, fordi noen trodde at Pokémon-filmen bare var skikkelig kort. Ja. At liksom det gikk 5 minutter, eller hvor lang den er, og så 20 minutter. Og så var det credits, og bare, what? Var det hele filmen, liksom? Mm. Men det var ikke det. Noi. Det var ikke det, vet du. Det kom en film til. Ja. The real deal. Mm. Mewtwo, nå er det nok. Nå skal du bli deng, eller sånn. Mm-hmm. Ja. Ja, men hva du sa om, du sa noe liksom mellom takes her, Carl, som vi ikke fikk på recording, hva du skulle si. Vi snakket litt om måten Pokémon ble sendt på i Norge. Ja. Og Frida, du googlet jo nettopp og fant ut at det var ganske mange sesonger som TV2 og Jetix og sånn bare skippet. Ja, TV2 sendte litt sånn litt her og der. Litt sånn, ifølge Wikipedia sier jo her da, TV2 har vist sesong 1, 2, 3, 7, 8, 10, 11 og 12, og de siste 12 episoderne av sesong 5. Og så står det her at de måtte etter påbud fra forbrukerombudet gjøre flere endringer i serien, blant annet fjerner de poker-rappen, og da våkner du, Carl. Da våkna jeg, fordi dette husker jeg. Ok. Jeg husker da poker-rappen forsvant. You were there? I was there, in the trenches. Du satt på kontrollrommet til TV 2 også, ja. Nei, ja, dette er første gang jeg begynte å bli oppmerksom på sånne behind-the-scenes-ting på TV. Fordi jeg husker jeg leste at liksom TV 2 har bare kjøpt 54 episoder av Pokémon, og så bare, ja, men må kjøpe mer. Du kan ikke bare kjøpe 54, det er mye mer enn 54 episoder av Pokémon. Ja. Så det var liksom den første tingen jeg våkna litt for, og så var det da de fjernet poker-appen. Og det var fordi de så på det som reklame for barn. Fordi de på en måte ramsa opp alle Pokémonene, og så skulle alle barna lære seg navnet på alle Pokémonene, og det handlet jo liksom, jeg tenkte da at det handlet først og fremst bare om å lære seg navnet på alle Pokémonene, sånn som de er i spillet og sånn. Men jeg kan jo se argumentet for at det liksom, dette er pushing av merch, på en måte. Så den ble fjernet, og så husker jeg også de fjernet To Be Continued. Fortsette selvfølgelig, liksom? Ja. Det sluttet å dukke opp i episodene. Oi! Hvorfor det? Jeg lurer på om det er det samme. At det også ikke var greit. Men det, eller om det skjedde med alle språkene, det vet jeg ikke. Ja, sånn at barna ikke skal få en ny fix, ikke sant? Det er det det er. Ja. Jeg tror liksom, folk var veldig opptatt av den der kommersielle delen av Pokémon. Ja. Og du blir jo ikke verdens største franchise uten å være ganske kommersiell og kynisk, så jeg skjønner jo den. Ja. Men jeg husker at den reaksjonen var ganske drøy, da. Så det var ganske mange ting som de liksom slo ned på. Ja. Så det kan hende at den der To Be Continued-skjermen var en del av det. Jeg ser det så godt for meg at du liksom, en litt yngre Carl sitter med cornflakes og får vite at poker-appen ikke er en ting noe mer. Ja. Hva faen? Ja, hva faen har du gjort nå? Kaste cornflakesen i veggen. Sender ampert brev til TV2. Dette er jeg ikke med på. Noen må si fra. Men jeg var ikke egentlig så fan av poker-appen da. Så det var jo sånn sett greit. Det var liksom, jeg alltid synes det har vært litt kleint når folk som ikke er rappere skal rappe. Mm. Det er en av de tingene jeg synes er kleineste i hele verden. Så jeg tror til og med da så ble jeg litt brydd av den. Anbefaler å sjekke ut Brian David Gilbert sin oppdaterte poker-app på YouTube. Han har veldig bra sketch /framføring /ny versjon av poker-appen. Mm. Ah.
Den er, han har laget den med alle, alle Pokémon-ene som har kommet ut på det tidspunktet. Men fra, men fra liksom et Pokémon-musikknummer til et annet, ja. Mm-hmm. Den versjonen av Pokémon-intro-theme, som er i starten av denne filmen, ja, ja. Det er Hot Fire, ass. Altså. Det er den beste versjonen. Det er den beste versjonen av den sangen. Den er helt, jeg satt og tenkte på det, jeg tenkte jeg skulle ta opp akkurat dette her, og håpte dere var enige, for den er bare så jeg, den slapper. Ja, den slapper så hardt den. Ja, vet du hva, til og med liksom som voksen, synes jeg det var en skikkelig banger, det var skikkelig hype. Mm. Ja, men, den, men i den norske versjonen, er den på norsk? Ja. Ja. Åja. Oh, den er en banger der også, Karl. Ja. Ja, den er det. Mm. Mm. Ha, jeg tenkte kanskje det var den engelske versjonen, men nei, ok. Nei, banger begge to. Mm. Mm. Jeg satt og tenkte sånn, åja, kult at de fikk tilbake igjen han som spilte i denne her. Men da har jeg også funnet ut at det er fortellerstemmer. Så han bare er, tydeligvis har vært med hele Pokémon-serien, han. Han norske fortellerstemmer fra, fra starten, sunger introen på originalen, og han har vært med fortellerstemmer hele veien til slutten. Wow. Men det er to helt forskjellige stemmer. Jeg må ta... Da, jeg synes jeg så noe i det her, skal vi se. Sorry. Slutt å gjøre verden mindre magisk. Nei, unnskyld, unnskyld. Nei, fordi jeg trodde det, jeg alltid tenkt på han som synger Pokémon, at det høres ut som Aladdin. Åja. Er det ikke det stemmen til... Jo, men det er da, det er Aladdin. Ja, det er stemmen til Aladdin. Yes, det er han som er stemmen til Aladdin, men han er også... Fordi fortelleren er jo litt mer sånn... er ikke fortelleren litt mer sånn Professor Oak-type stemme? Han er forteller i Pokémon-filmen, og i Pokémon... Faen, hvor er dette her da? Dette var veldig mye å finne her. Det var, han, var, han har vært så veldig mye. Pokémon er bare... trykker fort igjennom den siden. Ja, han er sånn... Han er sånn norsk skuespiller som er med på alt. Nei, han er forteller. Han er det? Ja. Wow. Original Pokémon da... forteller. Han er også tydeligvis innimellom også Pokédexen. Sure. Og han er også... Da har han mange stemmer. Han er også Giovanni innimellom. Ja, det hørte jeg faktisk. Ja, det, vet du hva? Det men jeg tror ikke han... Jeg vet ikke om han er der her med i dobbeltsjekket. Men han er innimellom, så er han Professor Oak. Så han er alle de? Ja. Wow. Wow, da har du range, ass. Ja, og så innimellom så er han også Svampebob. Ja, så det er på en måte han her, han har gjort ting. Fy fader, til og med svampe på Sias. Ja, jeg sa det helt da. Wow, kudos. Ja. Ja, for hvis han også er Professor Oak, så skjønner jeg det. Ja, gjerning. Men det er veldig mange, du... for da, jeg gikk gjennom i norske dubben, og så at det er en del som har flere roller i samme filmen. Ja, tenk hvis liksom du bare fortsetter, og han er Pikachu, og han er Han er Squirtle. Han er Misty. Ja, jeg tror ikke han er Misty. Fy faen, okay. da var han kanskje så få tideren som beste voice actor, hvis han var Misty også. Ja, da har han dessverre ikke, men jeg skal finne frem den liste også, for jeg sitter klar med ting til senere i podcasten. Ja, men jeg elsker liksom, og jeg ble litt sjokkert av det, jeg elsker hvor stemningsfull filmen er til å begynne med. At det liksom, den er faktisk skikkelig mørk. Ja, den starter jo med, eller det kommer an på hvilken versjon du ser da, men den starter jo med at uansett at Mewtwo bare sprenger et laboratorium fullt av folk. Mhm. Nei, killing bare... everyone. Ja, jeg synes det var så gøy, for jeg stusset litt. For da ga det plutselig mening det du sa om en kortfilm og sånn. For vi snakket litt om det i Facebook-gruppa vår før det her, hva vi skulle se og sånn. Mm. Fordi det var liksom, ja, det første han sier bare, dette er ikke sånn det var, eller et eller annet. Han snakker om ting som allerede har skjedd. Og jeg tenkte bare, snakker du om den Pikachu-kortfilmen? Hva er det du egentlig refererer til da? Ja, Mewtwo har sittet i tanken og sett på Pikachu-kortfilmen. Ja, ja, så bare dukker den opp i labben, og alt er bare mørkt og trist liksom. Mm. Dette er jo ikke noe kult i det hele tatt. Nei, å bare starte med å bare knerte alle folk hans. Han gjør det. Men skal vi, når skal vi snakke om den andre starten? Kanskje, jeg tenkte at vi kanskje kan snakke litt om filmen først, og så snakke om hvor forskjellig de var med starten. Ja, det kan være, det kan være. Ja, for den starten er jo i den japanske, liksom. Ja. Mm. Ja. Nei, og på DVD-en av den internasjonale, visst nok. Ja, nice, de tok det med inn etter hvert. Men det er liksom, det jeg lurer på da. Og det kan være at jeg husker feil og sånn her nå, men Mewtwo får jo denne drakten og jobber for Giovanni og Team Rocket og sånn. Mm. Var han i animeen litt grann? Ja, men ikke ennå i Norge. Ja, ok, greit. Så det hadde ikke, Ash hadde ikke kommet til Giovanni, eller Gary var det vel som bare skulle prøve seg mot Giovanni. Ja, fordi, okay. Ja, for jeg mener at det var en episode hvor liksom Gary sier til Ash bare, fy faen, jeg ble så jula opp, og så ser vi en flashback av Mewtwo. Mener jeg det var. Men jeg var litt usikker på om det stemte om bare... Jo, det stemmer, han har en cameo i animen. Ja, kult.
Nei, fordi nei, jeg liker liksom også bare med en gang at det er allerede stakes. Med at det bare, her er en som er skikkelig sint, og han skal ta igjen. Og så er det skikkelig kule Pokémon, Pokémon-musikk og classic Pokémon, Pokémon battles, og vi ser nye Pokémon med denne elefanten, og, og jeg liker at filmen er skikkelig fast-paced. Ja, ja, det er det. Den er en time og et kvarter. Ja, ja, den var overraskende kort. Ja, ikke sant? Det er sånn Game of Thrones sine vanlige episoder etter hvert, det er mye lengre enn hele den filmen. Tenk på det, ja. Så jeg synes det er litt festlig at Ash bare sånn der, han slår en Pokémon, og det er bare Mewtwo bare sånn, han her må invitere, han så dritgod ut. Ja, altså det er ikke verst at en Pikachu klarer å ta ut en Golem med Thundershock. Nei, det er sant. Nei. Det er jo ikke helt korrekt. Jeg stusser litt på det, det er OP Pikachu også. Ja, ja. Men det er sånn tilfeldigvis, så var han en av de som ble valgt ut. Ja, jeg synes det er så morsomt at verden er liksom på spill, men den føles ganske liten ut, ja. Bare, ja, hva faen, der er Ash der, alle de andre folk også. Og så er det også den biten at av alle som blir valgt ut, liksom, så sier han, ja, og så går båten i ettermiddag, og det er selvfølgelig i god avstand til der båten går fra. Ja. Det er så planlagt. Ja. Nei, men jeg er så spent da. Spesielt siden Carl, du sånn på engelsk. Fordi det som skjer er at det blir skikkelig dårlig vær. Mewtwo er bare sånn, jo, jeg skal invitere alle sammen, men det skal være litt vanskelig å komme seg til den øya. Da er det kommer en, bare som sagt, en håndbevegelse som også er bygd inn i mitt hove. Ja, men akkurat tre fingrene, som bare liksom swirler i luftet. Det er sånn Fantasia nesten. Ja. Ja. Sånn Mickey Mouse som lager de. Ja. Ah, nei, det er skikkelig interessant du skal si det, for den er skikkelig støkk i meg også. Det er noe med de tre fingrene hans som bare vajer og fikser på været og sånn. Det er litt sånn alien og weird. Ja, for da har jeg også notert meg ned at, at hele arkitekturen i bygget til Mewtwo er så jæklig H.R. Geiger. Ja, det er veldig Geiger, veldig alien. Ja. Det er helt sant. Han var ond, ass. Han prøvde i hvert fall å være. Ja. Han prøvde, ja. Nei, fordi det jeg lurer på da, Carl, er at for at liksom hovedgjengen vår skal komme til den øya, så må de sitte på med vikinger. Ja. Ja! Og da lurer det stemmer. Og da lurer jeg på en liten ting, Carl. Fordi Brock sier jo at jeg visste ikke at det var vikinger her. Hva er det Ash svarte på engelsk, da? Da svarer han, they mostly live in Minnesota. Å, herregud. Ja, for da gir litt mening, for det er veldig mange nordmenn som flytter til Minnesota. Men den norske versjonen, jeg har notert den min jeg, hva Ash sa. Ja, herregud, det var morsomt også. Ja, hva er det han sier igjen? De turnerer mest i Sverige. Ja. Det vil si at Minnesota og Sverige, liksom, in ja, the lore, finnes i Pokemon-verden. Men jeg har notert noe annet fra akkurat den. Team Rocket har veldig dårlig skandinavisk aksang. Ja. De høres litt ut som han der Muppeten, han sjef. Ja, han Swedish sjef, ja. Ja, hurdy-gurdy, de er veldig sånn. Ja, for de snakker jo nynorsk på norske. Ja. Og da sier jo, Jesse sier, vi kan få deg over fortere, du kan si fergesamband. Og det er noe vi har puttet inn ordet fergesamband. Det er kreativt. Ja. Kanskje jeg skulle sende den på norsk. Ja. Herregud, jeg lo, ass. Og så er det så morsomt også, fordi når de da skjønner at det er Team Rocket, så liksom, det er ufrivillig morsomt, og bare, hvordan kunne de være så dumme å gå på det her? For 57. gang, eller noe sånt. Ja, men liksom, Brock er bare sånn helt devastated, og bare, jeg kan ikke tro at vi gikk på den vikingra. Hvordan kan vi være så dumme? For sånn eksistensiell krise. Han kan ikke tro hvor ille det gikk, liksom. Ja. Ja. Denne ene gangen spesifikt var vi skikkelig dumme. Ja, men det ender jo bra da, at de kommer på øya. Og han er jo da, for de sier at de skal samle alle til å slåss mot den beste Pokémon-treneren of all time. Og kan jeg så nevne bare en morsom ting til. Det er sånn der, hun der Nurse Joy er jo borte fra Pokémon-senteret på den øya. Ja. Og jeg elsker at de har bare en wanted poster. Hun ser sånn ut da, forresten. Ja. Så er det sånn, min favoritt der er liksom at ja, alle ser sånn ut, men i dag de kommer til øya og møter hun der
søster Joy, som er jo helt klart søster Joy, for alle har skjønt det, og sier, du ligner sjukt på hun som var på den posteren. Jeg bare sånn, hun ligner på alle de andre også. Ja, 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 Brock igjen bare, hun ser litt skjønt ut. Ja, fordi ja, hun er prinklik. Ja, hun er alle de andre. Men kanskje Brock har en sånn der litt sånn sjette sans, at han klarer å liksom kjenne igjen enkeltpersoner på den måten. Ja, men jeg er ikke det. Jeg er ikke det Ken. Jo, kanskje, han har sånn der horny radar på en måte. Ja, ja. Han har jo liksom, når han får den der meldingen også, i starten, den der lille, han sier sånn, she's so small, but so pretty. Ja. Det, liksom, det virker ikke som han helt skjønner at det er et hologram, at hun bare er så liten. Ja, bare en ny liten dame her, altså. Ja, bare en liten dame her. Det er veldig pen, da. Nei, og så er det så morsomt, fordi jeg har så veldig mange sånne, til og med som voksen og til og med som barn, så har jeg så mange, well, actually, når de driver og sier feil om Pokémon-ting. Fordi når vi da møter de trenerne som har dukket opp, først og fremst er at de har feil navn på noen av Pokémonene. Ja, de har det, og de irriterte meg da jeg var liten også. Ja. Pidgeotto er feil. Ja. Og jeg husker liksom bare, han ene treneren sier bare at jeg klarer å komme meg over til øya, for jeg har bare vann-Pokémon. Men Nidoqueen er der også. Ja, liksom, noobs. Noobs. Ja. Den er blå, men det er ikke vann. Nei, de sier også Alakazam til Scyther på et tidspunkt. Ja, da la, gjorde de det på en engelsk også. Ja. Oh, ja, ok, da er det faktisk, ja, for da sa de på norsk også, skjønner du. Ja, for dette er fun facts om. Ja, og det er så gøy. Det er så gøy, for liksom, jeg føler at hvis en person kunne Pokémon på den norske dubben, så kunne de fiksa det. Ja. Men bare, ja, nei, jeg tror ikke vi faktisk har lov til å gjøre det. Vi må bare følge den engelske dubben. Jeg tror det er ganske strengt, fordi det er samme med den der scenen i animeen med vinebrød med syltetøy. Ja! hvor Brock holder opp sånne risballer, sånne onigirer. Ja. Og han må si vinebrød med syltetøy, så du tydelig ser at det ikke er vinebrød med syltetøy. Men spørsmålet er hvor mye av serien får de sett i... Nei, de må jo da, for de må jo synke det litt, ja. Ja, jeg tipper de tar utgangspunkt i den engelske, og ja, så erstatter de alle stemmene løpende på et vis. Jeg lurer på hva slags svær prosess det er. Jeg tror voice acting er tungt. Ja, for jeg har noen morsomme fun facts om det etter hvert, så vi kan liksom avslutte videoen med og sånn. Men, nice, men etter hvert da, så dukker jo da opp den verdens beste Pokémon-treneren. Og det er så gøy, fordi i det første han ser at det er Mewtwo, så bare, nei, men det går jo ikke. Ja, nei, da er det ikke lov. Pokémon kan da ikke være Pokémon-trener. Han er sånn der Insta-gatekeeper. Ja. En Pokémon kan ikke være Pokémon-trener. Ja, ja, ja. Hallo? Ja, og det er så gøy at han bare, nei, dette går ikke. Kan prate og sånn også, men bare dø. I'm gonna shut this down. Ja, han skal ha en måte å være helten her. Jeg bare, dette her går ikke. Dette finner jeg meg ikke i, liksom. Ja, ah, men... Jeg kunne også liksom ønske at de ikke spoilet at det var Nurse Joy. For jeg glemte det. Ja, den revealen kommer veldig fort. Ja, for jeg glemte det bittelitt, og så plutselig ser vi det, at det er Nurse Joy med at hun mister den hatten og sånn. Kunne ikke det vært litt kult? Bare, oi, det var der jeg var hele tiden. Mm, ja, men jeg synes det er litt gøy, da, for jeg vet ikke om dette er på den engelske, men på den norske så sier han at han tar hun til fange, fordi hun er liksom en ekspert når det kommer til genetisk Pokémon-duppet ditt. Mm. Så hun burde uten tvil ha hjelp i de liksom, forskerne på starten, da. Ja, for jeg synes det er festlig at en tilfeldig Nurse Joy er ekspert på genetikk til det punktet der han, de klarer å fikse hele dette her klonesystemet på en måned. Ja. Det er greiene som disse her forskerne har holdt på med i åravis og fikk til en gang. Da klarer de å gjenskape perfekt for alle Pokémon på en måned. Mm. Ja, ja. Det er sant. Men kanskje Nurse Joy bare var... Kanskje hun hadde liksom doktorgrad i, altså kloning på siden? Ja, det kan være. Ja. Jeg tror nok det, ja. Nei, for jeg likte bare tanken at her er det en ny teknologi, og så er det en som ikke har gjort det før, som bare får det til første forsøk, da. Nei, så Mewtwo hadde flaks der, ass. Ja, ja. Han hadde det. Nei, og da finner vi liksom også ut motivasjonen hans og litt ting og tang. At han skal lage bedre Pokémon, han. Det er det han skal. Og skal han herske over verden? Og alle trenere og Pokémon som er så patetiske at de har valgt å følge mennesker. Mm, ja, og jeg synes det var litt hardt sånn, på. Det er litt sånn der designerbarn eugenics over det, at du skal bare lage sånne perfekte skapninger uten noen naturlige svakheter, på en måte. Ja, og jeg fikk litt sånn der hvor ond skal han egentlig være, Vibber. Fordi først så sier han bare at jeg skal slutte alle trenere. Og da tror jeg Ash sier bare å la alle Pokémon være igjen. Nei, de skal dø de også. Jeg skal lage enda bedre. Ja, altså, det er bare hans egne Pokémon som skal få lov å være igjen. Mm. Supreme Pokémon. Ganske hardcore. Ja, det er det.
Nei, og igjen, jeg synes, jeg lo jo også litt da de liksom går gjennom klonemaskinen med Team Rocket, for de har jo bare, hvilken Pokémon er dette? Ja, den er fin, den er skikkelig fin. Det er jo litt morsomt. Men ser du, de tar den joken to ganger. Ja. For den første gangen så gir de det bare sånn, de sier det litt sånn casually, og det er sånn, åh, kul, det er en sånn kul ting. Og så etterpå, når de gjør det på nytt, sånn, da sier de, hvilken Pokémon er dette? Og jeg tenkte, dere hadde ikke trengt å gjøre det på nytt. Det var så fint nei. Første gangen. Mm. Bare la det ligge liksom. Ja, ikke sant? Gi dere på toppen. Mm. Nei, og han sier jo liksom da at det bare, men da skal vi slåss ass, for å finne ut hvem som er best. Og igjen, jeg bare får helt sjokk hvor fort det går, for det er jo sånn, vi er en halvtime inn nå, og nå er det allerede the final battle, nesten. Ja. Starten av final battle, første fase. Ja. Mm. Nei, det går veldig, veldig fort. Nei, og han bare wrecker alle sammen, rett og slett. Han gjør det. Ja. Og så kommer de der fucka pokeballene. Ja, for det er sånn, ja, jeg vant Pokemonen, den ene Pokemonen deres, derfor fortjener jeg å bare ta alle deres. Og det, ja, og det er jo ikke en ting. Nei, det var ikke en del av gamet her. Da har ikke han fortalt dem på forkant. Nei, og det bekymret meg litt når jeg var liten, fordi det var mange som trodde at Pokémon, at det funket sånn. Ja. At hvis du vant over en Pokémon, så fikk du den. Men sånn har det jo aldri vært. Nei. Men så kommer Mewtwo. Hvorfor skal Mewtwo komme med sånne regler? Ja, og sånne skikkelig shady Pokéballer, som bare driver og... Ja, bootleg Pokéballer, de funker ikke sånn de skal de, liksom. Nei, de kunne fange Pokéballer i Pokéballen. Mm. Ja, herregud, fordi det var sånn, til og med, jeg husker så godt når jeg så det som liten, og til og med nå så ble jeg sjokkert da det der skjer. Ja. Fordi Ash har helt rett. De kan ikke fanges hvis de er i pokeballene. Når de da fanger pokeballene, da fikk jeg en sånn Oh my god. Ja. Herregud, it's the end. Hva er det de faktisk skal gjøre liksom? Det kan ikke stoppes. Jeg tror den eneste som faktisk var helt trygg var Togepi, siden han var i sekken. Ja, men det er litt sånn. For jeg satt og tenkte på det sånn, var det så enkelt? Det er liksom bare pakket det inn i et pledd, og så går det greit. Ja, for det tror jeg aldri har tenkt på før jeg så filmen nå forrige gang. Ja. At Togepi skipper jo hele filmen, fordi den er i sekken. Ja, ja den var smart, ass. Mm. Den er ikke med på noen ting. Nei, jeg bare ligger det der og bare sånn, jeg bare sitter her. Jeg sitter rolig i båten og bare venter. Den ene Pokémon i hele filmen som ikke blir klonet, det er Togepi. Mm. Åh, jeg hadde liksom, altså, skulle jeg remake den filmen der, så hadde jeg tatt det enda lenger, da. Men at de liksom får tak i alle Pokémonene sine og putter det liksom i sekken. Det er vel at den ene sorte Pokémon skal spise treneren, da. Fange de og liksom med alle sammen. Oi. Wow. Ja. Så hardcore skulle jeg hatt, ass. Shit. Ah, men altså, det var sånn... Jeg synes filmen gikk litt fort. Og jeg synes det var veldig sånn... Det er kult at det er stakes, men jeg merker at det er litt for barn. Men da Pikachu skal stikke fra de sorte pokeballene, ass. Mm. Ja, den scenen er ekkel. Ja. Den er sånn... Den er sånn ubehagelig. Og sånn... Det er noe med at det er så vondt når Pikachu er stresset eller lei seg. Mhm. Det, ja, det er ikke noe ordentlig å se på. Nei, og se der, Pikachu springer jo opp den her spiraltrappen og begynner å sjokke av disse pokeballene. Ja. Og det er jo på en måte den samme type sjokk og samme lyden og samme utropet som da som kommer senere i filmen. Og da gjorde det på en måte enda sårere når jeg visste, når jeg gjorde den koblingen i hovedet mitt når jeg så han nå. Jeg bare sånn, nei, jeg kan ikke begynne å grine nå. Det var litt tidlig. Pre-grinning, du vet hva som kommer, ikke sant? Ja. Nei, jeg bare, og så er det sånn at Pikachu skal aldri være i pokeballen. Nei, når du i tillegg vet at Pikachu hater pokeballer, så blir det ekstra sånn fælt. Ja, og jeg husker, og det var en sånn ting jeg også ikke husket, med at det bare, blir Pikachu faktisk fanget? Og sånn er det egentlig det skjedde, så det var faktisk veldig sjokkerende å se. Når det liksom detter ned og blir fanget i lufta og Ash tak i ballen, bare, å fy faen, de klarte faktisk å fange Pikachu. Ja. Og så er jo, Ash gir jo alt for Pikachu, vet du, blir med inn i denne klonemaskinen. Mhm. Ja. Og river alt sånt, så det eksploderer. Ja. Acidus. Acidus. Men han overlever da, vi befrier alle de andre Pokémonene, ikke sant? Mm. Kommer de gående inn fra denne røyken som kommer ut av eksplosjonen, vet du? Jeg skal stanse deg, eller kan han si det? Oh. Ja. Men en annen ting som vi kanskje hoppet litt over nå, sorry at jeg driver å hoppe litt fram tilbake. Men Mewtwo blir jo klonet fra et fossil av Mew. Ja. Men Mew lever. Ja. Betyr det at det er flere Mew? Altså, da jeg det kan jo være at det fantes flere Mew, men det er jo litt weird da også. Jeg vil jo tippe at det er de klonet da. De sier fossil, men det kan jo være at det er noen DNA-type ting. Jeg vet, har Mew pels? Ja, fordi... Det ser ut som liksom ryggraden til Mew, som skapte Mewtwo. Åja, for jeg trodde det var øyevipe. Liksom, det var det jeg trodde det var. At liksom, det var sånn de fikk hår fra Mew.
Jeg vet liksom ikke om Mew Pokémon finnes kun... For det er jo en legendarisk Pokémon. Men hvordan funker det i Pokémon-verden, egentlig? Er det bare én? Er det en Eternal en, liksom? Ja, jeg har bare tenkt at det er én hele tiden. En Mew, og så klart prøvde de å klone om det gikk ikke helt sånn det skulle, da. Nei, de skulle spurt Nurse Joy hvordan det greide. Ja. Ja. Eksperten, Nurse Joy er jo en fountain of wisdom. Ikke sant? Svart på alle de spørsmålene her. Ja, men husker dere, da dere så den her på kino, var det litt sånn, hvordan var stemningen da, liksom Ash kommer opp fra hølet med denne Pokémon her og sånn? Åh, det er hype. Ja, det var det. Det er så jævlig hype. Jeg kan ikke huske liksom noe sånn merkebar reaksjon, men det var veldig stille. Barna følte med, liksom. Ja, for nå smeller det. Ja, nå smeller det skikkelig. Og jeg synes det både var litt rart, men fortsatt litt kult også, at selv om det er Pokémon som skal slåss, så løper fortsatt Ash og skal punche Mew til oss. Ja, han bare skal liksom clock him in the face. Ja, ja, rett og slett. Nei, bare det til og med nå, at jeg synes også var dritspennende altså, når Mew dukker opp. For det er første gang liksom YouTube faktisk blir sånn, oh fuck. Ja. Er du her? Men faktisk tar det her litt seriøst, ass. Mew får litt sånn der gudestatus, bare nå er sjefen han kom med, altså. Ja, og så er Mew skikkelig sånn enkel. Ja. Og litt sånn barnslig og litt dum, på en måte. Bare bouncer på bobla si, og er ikke så veldig sånn, ikke helt til stede, på en måte. Men det er veldig sånn whimsical. Ja, whimsical er riktig. Riktig ord. Ja, jeg føler liksom at Mew er ikke egentlig på noen side, bare har det gøy. Har det gøy, nyter livet, liksom. Ja, men da kom jo den scenen som jeg hadde helt glemt. Altså, jeg husker scenen, jeg husker bare ikke hvilken musikk som ble brukt til den scenen. Og det er fordi, da starter kampen, ikke sant? Battle brother, to the death. Ja. My brother, ja, for det er liksom... tell me what we're fighting for. Det er ikke noe sånn der... epic battle-musikk, på en måte. Det er bare sårt og trist. Ja, og dette er også en ting som den amerikanske versjonen ja, la inn. Og jeg bare, det er så... Jeg var så gira på nå skal de faktisk endelig slåss, og jeg ble enda mer gira fordi han Mewtwo sier at han bruker kreftene sine til å fjerne spesialangrepene. Så det blir bare Mano fisticuffs på Pokémon. Ja, det er derfor Pikachu driver og slapper den andre Pikachu. Ja, jeg tror det er det. Det er derfor de ikke gjør noe annet enn å bare faktisk fysisk banke hverandre opp, da. Ja. Det er i hvert fall mening i mine headcanon for at andre skal gi mening etterpå, på en måte. Ja. Men ja, for jeg tenkte liksom bare at det nå skjer det, men så kommer det musikken, og det er sånn skikkelig turn-off for meg, altså, for det er bare sånn, ja, men hvorfor slåss vi egentlig i døra? Ja, for da synes jeg det er på det punktet her, og når det går over til den enda tristere musikken, og alle Pokémonene bare er trist. Det er sånn, jeg tror det er 8-9 linjer etter hverandre, der alle sier sånn, men Pokémon skal jo ikke slåss. Ja. Hvorfor slåss de sånn? Og det skal ikke være her, sånn, og hvorfor slåss de? Sånn? Det er da hele universet dere som er basert på. Dette er så morsomt, fordi altså så, for det første, den sangen, den er veldig lang, og den er trist, og jeg skjønner liksom tanken bak, men den scenen kommer jo etterpå. Ja. Den kommer liksom to ganger med den sangen. Ja. Fordi først så er det kamp, og så etterpå så er det også kamp, men en trist versjon. Ja. De hadde ikke trengt den triste versjonen den første gangen. Nei. Da kunne det bare vært dramatisk, liksom. Og det er det jo også i den japanske versjonen. Det er det ikke sånn trist musikk der. Er det ganske ivrig liksom, kampmusikk, liksom? Ja, da er det faktisk ordentlig kampmusikk. Du hører lyden at de banker hverandre opp, og det er litt sånn shit's going down, da, rett og slett. Ja. Og det føles mye liksom mer ekte ut, og Ash er mye mer sjokkert, fordi du bare hører lyden av Pokémon som dreper hverandre, ikke sant? Det er ganske, noe ganske vilt for seg. Ja, og det... Og dette også er jo liksom 100% den internasjonale versjonen av filmen som skjer her. Ja. Hvor da Meowth finner sin klone, liksom. Ja. Og de slåss ikke. Nei. Og da skjønner Meowth at liksom, nå skal jeg løse rasisme. Nå ser jeg opp på månen, og vi er helt like, og vi har den samme himmelen og den samme... Og så på et tidspunkt så ser den på den andre Meowthen og sier, hvordan kan jeg stole på deg? Vi er født forskjellig. Det er så utrolig on the nose. Ja, ja, fordi det er sånn, jeg skjønner at filmen er laget for barn. Men til og med da så var jeg litt sånn, dette her begynner å bli litt for spoonfeeda for meg nå.
Ja, dette er sånn banalt, eller sånn. Ja, jeg blir sett ned på, rett og slett. Ja, det er sånn, det er litt som når de som jobber i barnehagen skal fortelle deg om moral, på en måte. Mm. Ja. Jeg skulle ønske det var litt mer subtilt. Ja, ja, det kunne gjerne vært sånn 10 ganger mer subtilt. Ja, så er det som Frida sa, det stopper ikke heller. Bare, dette er så feil. Ja, det er så dumt. Og det er så dumt at de slåss. Pokémon skal jo ikke slåss. Ja, og jeg forstår liksom, for jeg tror Brock sier bare, de skal jo, skjønner ikke Mewtwo at Pokémon ikke skal slåss på den måten her. Liksom, jeg klarer liksom vride til at det bare, for nå prøver de faktisk å drepe hverandre. Ikke faktisk at de skal besvime, nå går de faktisk all in til å knerte hverandre, liksom. Ja. Men de fortsetter å si hvor dårlig det er til å slåss. Ja. Er det sånn... I dag har vi lært at Pokémon ikke skal slåss, og Jesse og James innser det, at de må slutte å slåss med Pokémonene sine. Ja, de blir snille. Heldig, så... Ja, ja de blir veldig snille. Ja, de blir snille liksom, bare herregud, hva er det vi har gjort? Og så er det tilbake i tv-serien, Red Back in Action, hoi! Yes! Fordi heldigvis, ikke sant, dette her, nå skipper jeg litt fram igjen, men heldigvis så glemmer jo alle det som skjer i den filmen her, så de glemmer at de ikke begynner å slåss. Ja, det stemmer, det er sånn det er. Ja, det er så bømmel når de har løst rasisme, så må de glemme det, liksom. Ja, så må de glemme at de har løst rasisme, liksom. De kunne faktisk redde verden, og så bare, nei, Mewtwo bestemmer at vi skal glemme det. Herregud, for en ond kar. Ja, og den twisten med at alle glemmer hele filmen på slutten, det er den tingen jeg hatet da jeg var liten med den filmen der. Jeg ble så sur. At, liksom, fordi, hva var poenget da hvis alle bare glemte det? Ja, og så er det også, det har irritert meg noe helt grenseløst nå, for, selvfølgelig, fordi at de kom, nå bare skipper jeg rett til slutten, jeg har mer ting å snakke om før da, men jeg har ikke glemt det, bare så dere så hører på ikke for helt panikk. Mm-hmm. De kom til slutten, og de har glemt alt, og så står de der, men de har jo, har de glemt alt fram til, altså mellom de dro, eller har de glemt at de fikk invitasjon i tillegg? For sånn, åja, hvordan har de meg her? Og da hadde jeg tenkt at de skulle prøve å komme seg ut på den øya, for det var jo der jeg reknet med at måtte minnet der har stoppet. Mm. Men det er jo sånn der, nei, hva gjør vi nå? Nei, vi skal ta en is da. Ja, og da lo jeg oss av helt feil grunner, fordi de bare sa, hvorfor er vi her? Nei, fordi vi er her. Det er sånn dumt spørsmål, hvorfor lurte du på det? Ja, hvis de bare snakker ned med en gang, fordi vi er her, da. Ja. Mm-hmm. Ah, men vi kommer også til den slutten igjen. Men selv om da, og dette er også liksom hvor god, hva en dritbra slutt kan gjøre for et verk som kanskje har vært helt ok. Fordi selv om jeg synes måten vi kom det ut på, og måten liksom denne siste fighten var litt, litt tam med musikkvalg og sånn, måten det slutter på, med liksom at Ash skal hoppe inn i angrepene til Mew og Mewtwo, det synes jeg fortsatt er kjempebra. Ja. Mm. Det er devastating, liksom. Den er altså, det er en grunn til at det der klippet med Pikachu som griner er sånn ikonisk trist. Ja. Det er noe av det tristeste i verden. Ja, for faen det. Og det er sånn, en del av meg tenker, ok, jeg har sett filmen flere ganger, nå er jeg voksen, går det så inn på meg, ja, det gjør det. Det var helt grusomt å se den på nytt igjen, for Pikachu har det altså så fælt. Det er så trist å se Pikachu som tror at Pikachu har mistet Ash, liksom. Ja, og i tillegg den der altså shout-out til stemmeskuespilleren til Pikachu. Ja, fy faen det. Hun er flink. Fordi hun leverer der, altså. Ja. Den der liksom sakte sånn der, hva skjedde nå? Så du skjønner liksom alt Pikachu føler uten at hun sier noe. Ja, og bare, det er litt sånn der... Da, til og med da jeg så den, så var jeg veldig sånn at hvordan tar dette her sted i hovedanimen, så kanskje det her, en liten del av meg tenkte ikke, jeg visste ikke at filler var en ting, men jeg var sånn at det kan ikke skje så mye crazy ting, fordi vi må jo fortsette animen. Så jeg var helt sjokkert av det jeg skjedde første gang. Jeg bare drepte Ash, liksom. Ja. Straight up. Hva skal Pokémon handle om nå? Ja. Men da jeg synes er litt interessant, og dette kommer jo også tilbake igjen til, men disse Pokémon-tårene, fordi det var vel egentlig først når jeg så filmen nå, og faktisk fulgte meg ordentlig og husker hva som skjer, at jeg la merke til den utrolig subtile, korte kommentaren til hun der havnesjefen, som også er synsk, eller hva hun driver med. Det er liksom havnesjefen, som snakker om legendene om det der stormen som skal komme. Hun er så sånn, hun er fra en helt annen film. Ja. Men hun er også havnesjef, tydeligvis. Hun snakker om at Pokémon-tårer redda alle som hadde dødd i en storm. Ja. Og da blir jo enda mer poengtert i den
introen som ble kuttet i den internasjonale versjonen. Mm. Fordi at hvis ikke en helt skjønner hva hun snakker om, fordi at en har ikke noe holdepunkt til disse Pokémon-tårene, så er det plutselig da at Pokémon-tårene der kan hjelpe Ash. Det er sånn, å, alle greiene, og så redder vi Ash. Men du får ikke den konteksten rundt deg, sånn, egentlig. Og da at de tok vekk den biten som er med i den originale introen, gjør at du får ikke, du blir ikke minnet på at det er en ting nok til at du husker at dette er en viktig ting. Mm. Sant. Det. Nei, jeg forstår. Ja, Sorry. Nei, det er god forstå. Nei, for det føltes litt sånn, jeg husker det føltes litt cop-out. Mm. At Pokémon-greien også bare gikk det bra. Ja. Men de bygger det mer opp i originalen. Mm. Ja, og det, nei, fordi en del av meg synes fortsatt det kanskje er en litt sånn cop-out. Fordi bare, hvis de vet at Pokémon-tårer har den kraften her, hvorfor er ikke det blitt brukt før? Liksom? Ja, jeg er litt der, så jeg kunne liksom, og det er også en del av det som jeg ønsket da jeg var liten, jeg kunne også ønske da, jeg kunne ønske at Mewtwo redda da Ash eller noe sånt. At det hadde gudekrefter, kanskje Mew og Mewtwo jobba sammen og redda Ash. Selv om, ja, sånn, ja. Fordi jeg vil veldig gjerne ha det at alle Pokémon er trist og sånn, for de skjønner at det nå gikk det for langt. Men bare en litt bedre sånn logisk forklaring, kanskje. Kanskje de kunne bare combine their power, og så gikk det fint. Ja, og så er det jo også nok med den biten at alle slåss, og det er fælt å slåss. Ja. Og så hopper Ash innimellom, og så er det sånn, foolish human, why did you do this? Og så griner de, og så redder de Ash, og så sier Mewtwo, nå forstår jeg. Ja. Nå skjønte jeg det. Ja, nå skjønner jeg. Da dere hadde hjertene deres hele tiden, jeg tror det han sier, der må jeg dra en plass for å forstå mer av. For nå har jeg blitt god. Det er så utrolig. Og det går litt fort, han gjør da. Går litt fort. Ja, det går litt fort. Og bare, det er så gøy, fordi Ash har allerede offret livet en gang for å redde Pikachu, for han datt ned fra tårnet, liksom. Men det telser ikke. Nei. Må dø først. Ja. Rett og slett. Mm. Nei, ja, jeg synes liksom, igjen, han er så veldig ond, og jeg liker at han blir god også. Men det skjer litt fort, så det er ganske lysbryter, ass. Ja, det er litt lysbryter. Mm. Nei, han er bare sånn, vet du hva, dette skal jeg finne ut av. Mew og jeg er venner nå. Jeg tar med klonene mine til den gården opp nord, liksom. Så kan vi passe på der. Herregård i Sverige. Ja, så sletter han minne. De glemmer at de har løst rasisme og sånn. Og så, ja, hele filmen bare filler. Det er det. Det er ferdig. Og så kommer det en norsk låt på slutten i credits inn. Ja, fordi det er jo ikke en kreditlåt. Nei. Det er litt av mange. Ja, det er bittelitt. De hopper midt i refrenget på sånn 7-8 låter, tror jeg. Ja. Mm. Og bytter mellom dem veldig fort. Ja, så er en av de M2M. Ja, så er en av de M2M. Det er debutsangen. Det er litt stas, da. Ja. Det er kult. Den der Don't say you love me. Ja. You don't even know me. Det er kult, altså, at vi hadde en finger i den Pokémon-filmen. Vi i Norge, liksom. Tenk i Norge. Mm. Både vikinger og den. Ja, vikingene var jo fra Sverige, da. Nei, ja. De var norske, men de turnerte i Sverige. Ja, de turnerte mest i Sverige. Sånn var det. Mm. Ja, sånn var det. Nei, så altså, da er vi liksom, da har vi egentlig recappet Pokémon-filmen ganske bra. Men da føler jeg også vi kan gå litt inn i liksom den kortfilmen til Team Mewtwo som var i den japanske, men som ikke dukket opp her før ganske mye senere da. Mm. Ja, dette er jo i praksis 10 minutter av filmen som bare ble choppet ut av den internasjonale versjonen, som forteller liksom bakgrunnshistorien til Mewtwo før han blir voksen da. Ja. Mm. Når han er en liten Pokémon i tanken og vokser opp der. Mhm. Og det er jo tonemessig litt mørkere enn resten av filmen. Ja, holy shit, for det får vi vite hvorfor han her professoren har prøvd å klone Pokémon. Ja. Og da er jo for å prøve å redde dotter og si som er død. Ja. Ja, så den filmen starter egentlig med døde barn. Ja. Beklager, her har du en forsker som har blitt litt gal, fordi han har mistet dotter si, men han har klart å containe hennes sjel i en glasbeholder. Ja, men det er ikke vanskelig. Da er ting du kan. Ja, hvis du vet hvordan det er, ikke så tricky. Nei. Faktisk. Nei. Og så kloner han jo da en Bulbasaur, en Charmander og en Squirtle. Ja. Som da vokser opp med hun lille jenta i en sånn mental, telepatisk verden, liksom. Mm. Og Mewtwo er da sammen med de, og har de som venner. Og de flyr rundt, og Mewtwo lærer om liksom livet og sol og sånn. Månen. Ja, sola og månen og sånne ting. Og så bare forsvinner de bare dør. Ja.
En etter en. Mm. Først så dør liksom, er det Bulbasaur som dør først? Ja, og så Squirtle, og så Charmander. Og så dør jenta. Mm. Igjen? Ja, dør igjen. Mm. Og det er sånn Mewtwo blir bitter og lei seg da. Mm. Han mister liksom vennene sine og familien sin. Og da... Ja. Og så slutter jo den, og så fader det til svart, og så er det en som snakker om livet. Og når da Mewtwo våkner, for dette, da er det jo på en måte vanlig filmen, starter jo her. Og da Mewtwo da sier jo, i alle versjonene, sier han, åja, alt som var før var da bare en drøm. Ja. Og da gir jo den linjen veldig mye mer mening enn bare om han skulle ha sagt da om sånn vagt, hei, jeg har sikkert tenkt noen ting før jeg våkner nå. Ja. Som er da jeg alltid har trodd. Ja, så det at Charizard satt seg fast og sånn, det var bare en drøm. Og hele den der Pokemon-parken var bare en drøm. Det var bare en drøm, ja, sant. Og Snøbull, det er ikke egentlig en ting. Det er så gøy å gå fra den muntre der til den utrolig dystre. Å, herregud, var alt bare en drøm? Er jeg skapt? Ja. Er jeg bare en slave? Hvem er jeg, ja? Men altså... gal forsker med død dotter, og så ser du jo også at kona hans forlater han, for han klarer ikke å gi slipp på dotter og er død og sånt. Mm. Den filmen her er en ride. Ja, den er det. Og vet du om alle de andre tingene som er annerledes, Frida? Nei. I originalfilmen? Ja, fordi nå... Dette er første gang jeg har sett noe av dette her. Da har du og jeg gjort den samme ting, Carla, for det er et rabbit hole, altså, på den også, den japanske. Ja, dette er et skikkelig rabbit hole. Ok. Så be prepared, Frida. Er jeg klar? Ja. Vil du take it away, Nick? Ja, for det første er jo liksom det at det er jo helt forskjellige temaer som filmene handler om. Mm. Og den største forskjellen er vel egentlig bare karakteren til Mewtwo. Fordi i stedet for å da være den som har lyst til å bare ødelegge verden og alt er fælt og jeg lager de beste klonene og sånt, så har han lyst til å bevise at han er et levende vesen han også, da. Han tar Shadow the Hedgehog-approachen? Ja, han vil bare bevise at han fortjener en plass der han også. Mm. Og da gir han... Ja, Mewtwo er Shadow the Hedgehog. Ja. Det er samme karakter, basically. Det er det, mm. Ja. Og da gir også den kortfilmen mye mer mening, fordi det er veldig sånn der... Han spør jo liksom bare, er jeg menneske eller er jeg Pokémon? Bare, nei, men vi griner begge to, så da er vi den samme tingen, på en måte. Mm. Men så går det liksom... Det funker jo ikke i den liksom engelske dubben, for da er det bare, nei, for faen, nå har jeg synkt oss. Alle skal dæve oss. Ja. Da gjør jeg som er børst. Mm. Nei, og det er liksom der hele også den der med at de, når de kommer til, det er så utrolig morsomt, når de kommer til den havna, og hun der dama kommer med den der lorn om de tårene til Pokémon og sånn, hele det konseptet er ikke i den japanske. Så rollen hennes i den japanske er bare, fy faen, den stormen her, dere. Let me be real with you. Den er helt crazy bananas også. Ja, for det blir jo tårekonseptet, blir jo introdusert av jento i introen. Ja. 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 Så da droppa de den andre. Da gir det mening at hun er en havnesjef. Ja, så det hennes egentlige rolle her er bare å hype opp den stormen og si hvor fucka den gigastormen er, altså. Nei, det er, herregud, altså, det er veldig morsomt. Har du lyst til å si noe mer, Carl? Ja, oi, hvor går vi derfra? Ja, ja. Nei, for veldig mye av det handler jo om Mewtwo, og jeg prøvde å gjøre litt research på det. Dette er jo et selskap som heter 4Kids. Ja. Som har oversatt filmen. Og de gikk løs på den første Pokémon-filmen med motorsag. Ja. Som virkelig, de fjernet da den starten med lille jenta. Men i tillegg så følte de at et amerikansk publikum ville ikke kunne klare å skjønne hvem som var de snille og hvem som var de slemme, hvis ikke Mewtwo var veldig slem. Mm. Ah. De måtte ha en faktisk skikkelig skurk. Ja. Og så i tillegg, i originalen så var Mew mindre snill. Ja. Oh. Så de var liksom mer sånn på hver sin side av en krig, da, i stedet for at Mew kommer inn og bare er den smarte stemmen på slutten, så er Mewtwo veldig imot de ikke-klona Pokémonene og menneskene, mens Mew er veldig anti de klona Pokémonene. Sånn, fuck dere, dere skal dø type ting? Ja, ja. Så det er liksom, det er sånn der rasekrig, liksom, mellom de to. Og da er det hele en greie med Meowth, som løser rasisme, det er ikke en del av originalfilmen. Men hva snakker han om med... Jeg tror han bare snakker om at månen er fin. ja, fordi de går mye mer inn i den der med at de er fortsatt begge to levende vesener.
Så de fortjener begge to en plass, ikke sant? Det blir litt mer filosofisk, sånn subtilt, sånn som jeg skulle ønske at filmen egentlig var på norsk. Det, det handler mye mer om verdien av et liv, liksom. Ja, ja. Og mye mer at uansett hva slags skapelseshistorie som er bak eksistensen din, så fortjener du å leve og, ja, og ha en plass i verden, da, på en måte. Ja, så jeg liker liksom at Mew er på en måte en del av problemet litt også, med at det bare, Mew er liksom bare, du har fucka med naturen, og derfor skal jeg stoppe deg, da. Det er på en måte det nivået der, da. Mm. Så Mew sier det, at ja, de ekte er de ekte, og derfor skal vi banke klonene. Ja, liksom Mew synes ikke klonene fortjener liv, liksom. Ja, så det får liksom en sånn helt annen undertone, da, med at Mew er ikke bare vimset og bare har det gøy. Mew driver liksom og etterforsker hva det er som skjer. Ja, liksom bare, ja, hadde det her det er kloning, så når det er my watch, ass. Da blir det dengt. I'm gonna shut this thing down. Nei, så, og jeg liker litt, jeg synes det er litt sånn, det forandrer jo helt synet mitt på Mew, skal sies. Men jeg synes det er litt kult med at her har vi liksom to krefter som er mye større enn menneskeheten, da, som skal slåss. Og da synes jeg slutten hitter ganske mye hardere også. Fordi det er ikke liksom det at Ash dør er ikke der bare for å hjelpe Mewtwo, men det er der for å liksom vise Mew også. At det liksom, at de er like, at de er levende vesener og fortjener en plass, da. Så det er for å fikse opp i begge to, ikke bare Mewtwo. Ja. Nei, sant. Og så finner de sammen til slutt. Ja. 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 Og da blir liksom den der lysbryteren til Mewtwo litt mindre rar. Ja. Fordi da innser de det begge to samtidig. Og Mewtwo var i utgangspunktet mye mindre slem. Alt det der med at han skulle utslette menneskeheten og sånt, tror jeg heller ikke var i originalen. Nei. Han ville bare bevise at han var sterkest. Ikke sant? Og Mew ville bevise at han ikke var det. Ja, og det er så leit da, fordi det at det liksom, de første Pokémon han kloner er jo da de vennene han mistet på starten av kortfilmen, ikke sant? Ja, selvfølgelig, ja, det gir kjøpt med mening at han gikk på de tre. Ja, så du bare, det er en helt annen motivasjon, da. Jeg må se den japanske versjonen, altså. Det er da jeg har tatt ut av dette. Ja, og igjen, selv om jeg synes fortsatt overgangen fra liksom villain Mewtwo til snill Mewtwo er fortsatt litt bra i den japanske, så gir den mye mer mening med at det bare, nå skjønner jeg faktisk hvor gærent det gikk, liksom. Mm. Jeg synes det funker mye bedre, og fordi det er liksom ikke bare han som slåss, eller det er også Mew som slåss, det er som stopper å slåss, når de ser at Ash er død. Og da er det bare shit, til og med fienden min stopper for å skjønne at dette her var gærent, da. Ja, ja, og så jeg synes si det funker bedre. Den internasjonale versjonen er skikkelig sånn Mew-propaganda. Ja. Vi har rett og slett bare hvitevasket syndene til Mew, altså. Mm. Ja, og så er det liksom hele temaet, liksom hva denne filmen skal symbolisere, og bare hva den betyr, får det også sånn helt annen mening, fordi i den norske dubben og den engelske, så er det bare at det er feil å slåss, ass, dere. Ja. Det er ikke bra, ass. Nei, det også er jo bare noe han, oversetteren, la inn. Ja. Fordi vi trengte en tydelig moral for barna. Ja. Så både den der med vi, det å slåss ikke er bra, og Mew, nå surrer jeg i setningen, jeg mistet det. Ja. Never mind. Nei, men det går liksom fra den engelske, bare at slåssing er ikke bra, døra. Den japanske var liksom, det handler ikke hvor du kommer fra, men hva du gjør, ikke sant? Ja. Og det er en sånn, dette er fun fact, jeg kommer til å snakke om det her i Sandland-anmeldelsen nå, bare for å date videoen litt, men bare, jeg synes det er så interessant med japanske tegnefilmer og sånn, som er laget for barn, fortsatt kan få inn voksne temaer og sånn, som de voksne også kan lære litt av, da. Mm. Og det bare er ikke en ting, så fort ting kommer i Vesten, føler jeg. Det er kanskje mer nå, men ikke på den tiden her, da den filmen her kom. Nei, det var da liksom Disney var god på da. Ja. Mm. Disney hadde en del, sant, Løvenes konge, som er jo fortsatt en god fortelling. Pixar har jo også, nei, dette er litt tidlig, 1999-2000. Litt tidlig Pixar-æren, da. Men jeg er enig, det har tatt litt tid før Vesten har havnet helt der. Og nå kommer jeg sikkert få kommentarfeltet full av eksempel på hvordan vestlige medier var gode på dette her. Det er selvfølgelig, det finnes jo eksempel på det, men det er dumt når du har hva er det sånn, localization, er det dette? Ja. Team, som tar tak i kildematerialet på denne måten. Det er litt dumt. Mm. Ja, og de var jo brykta for det, de 4Kids-folka, for å ta liksom alle de litt mer modne voksne temaene fra japanske ting, og basically bare fjerne den fra internasjonale
utgivelser. Så som, det er også de som tegnet inn alle disse vinebrød med syltetøy og, ja, ja, og sånn. Ikke noe gønnere heller. Ikke noe gønnere, ikke noe sånt. Ja, og min favoritt, det er fra One Piece da. Det er en som alltid har en røyk i munn, det er en lollipop. Da, folkens. Ja. Ja. Det er veldig morsomt. Nei, så, det er mye jobb å tegne alt det på nytt. Ja, herregud, det er møkka jobb, ass. Det er, nei, og jeg foreslår meg at hadde det da vært budskapet til filmen, så kunne de voksne også fått noe fra den, liksom. At det bare, og barna kunne også tenkt litt mer på hva, ja, som er greia. For jeg tror også alle barna skjønner at det å slåss ikke er bra. Du trenger ikke å, ja, si det 8 ganger etter hverandre. Nei, det blir litt for dumt på en måte. Mm. Det er litt sånn undervurdering av barn. Ja, det, ja, er det. Og i hvert fall liksom, de av oss som vokste opp med sånn frukten fra dyreskogen. Og, ja, fy faen, vi har traumatisert allerede. Ja, ja. Ja, tenk å bli sett ned på Pokémon da, liksom. Bare dø. Det å slåss er ikke kult, ass. Nei. Faktisk skikkelig ukult. Mm. Nei, så... Det er ikke tøft å være død. Ja, ikke sant. Det er på det nivået der da. Ja. Nei, og bare, ja, og bare, det hadde vært litt kult med et budskap som barn kunne tenkt litt mer på. De kunne sitte litt der og bare, ja, herregud, er det noe i det de sa der, ass? Kommer fra forskjellige steder, men vi er fortsatt alle like, er vi ikke? Mm. Men at det å slå seg bad. Ja. Skikkelig bad. Nei, så den er... Jeg visste ikke at filmen var så annerledes før jeg begynte bare å finne fun facts. Det er da jeg så bare, oi, vi har vist en helt annen historie her nesten i den japanske. Mm. Nei, det er rart at en film kan endre seg så mye. Mm. Mm. Nei, det var interessant å finne ut, altså. Mm. Men, kan jeg ta min fun fact? Ja, ja, ja. Den har jo allerede, for dere som hører på podcasten, har jo allerede hørt denne her i en lydklipp, har jeg fått med meg. Personen som har den norske stemmen til Mewtwo er jo, ja, samme som har stemmen til Mumipappa og Ole Brom. Ja, ja. Og du kan høre Ole Brom i Mewtwo på norsk. Jeg husker ikke hvordan norsk Ole Brom er akkurat nå. Nei, men du kan på en måte det er litt sånn. For meg så var det at noen er Ole Brom og Super Evil Mewtwo er litt som at noen kan være Mario og Parton X. Mm. Ja, det er sant. Det er sidestillet her. Mm. Mm. Fordi engelsk skolebrom er jo veldig sånn «Oh, I'm rumbling in my tumbly». Mm. Men er norsk skolebrom noe helt annet? Ja, han er, nei, mye mer så... Han, ja, han, ikke, han er litt, ja, altså, annerledes. Han er litt lik... nei, litt annerledes, men han er litt mørkere stemmer på han. Mm. Litt sånn koselig bamse-type ting. Ikke så... Han snakker litt sånn her. I stedet, oh, ja, for sånn her. Ja, ok, ja, for da kan jeg se det mer. Mm. Men det er, jeg har også undersøkt her, det er litt overlapp her. Blant annet så er det jo hun som er stemmer til Jesse, er jo også stemmer til Lille Mi. Ah. Ja. Så det er noe, det er helt klart, du hadde et sett med flinke stemmeskuespillere som gjorde dubbing på norsk på den tiden her. Og det har jeg også funnet ut sånn sidestep at tydeligvis har... Det er veldig mange forskjellige som har voiset den samme liksom, serien med Mumie-episoder. Så du har jo sånn 4 stykker som har spilt Mumie-troller og sånt. Og jeg var sånn, var ikke, ja, dette en serie? Hvorfor har dere gjort det på denne måten? Det er dritrart. Men det er en, ja, helt annen sak. Ja, ja. Prøvde å finne en ny voice-aktor, ikke sant? Så å teste. Ja. Aksel Hennie har vært Mumie-troller. Ja. Mm. Oh, ja. Men i den norske versjonen av filmen? Ja. Ja. Er Meowth sine kattepøns skikkelig dårlige? Ja. Ja, fordi jeg er skikkelig dårlig på engelsk. Det er mye sånn katastrofe og sånt. Ja. Mm. Ja, nivået er der, liksom. Ja. Mm. Altså, ikke noe særlig bedre på norsk, altså. Faktisk. Nei. Ja, men før jeg liksom, før vi på en måte avslutter da, med fun facts og ting og tang. Mm. Med mindre noen har noe lyst til å si noe som vi ikke har snakket om. Eller? Eller føler dere ganske sånn ferdig? La meg sjekke listen min, hva jeg noterte meg. Det var H.R. Giger og flere linjer det de har gått galt til å slåss. Ja, at vikinger turnerer mest i Sverige. Det er egentlig det jeg har notert meg. Ja, det samme jeg hadde også nesten. Ja. Mm. Nei, fordi det jeg lurer på da er, jeg har lyst til at dette skal bli en sånn vanlig ting. Da. Hva var favorittscenen deres i den filmen her? Favorittdelen? Oi. En del av meg har lyst til å si dødssekvensen, for den er så bra laget. Følelsene som kommer frem i Pikachu er bare helt knallbra. Mm.
den little kiden i meg som synes at ting er hype, synes at viftingo av, med armen til Mewtwo er fantastisk. Ja. Det er så enkelt det da. Det er okay, en enkel sjel. Mm. Mm. Jeg tror for meg så er det starten med den fighten, hvor en hype-versjon av Pokémon-sangen. Ja, ikke sant? Det er en sånn kul, kul måte å starte filmen på. Ja, og det var bombshells der også, nye Pokémon. Mm. Ja, ikke sant? Det også. Nei, jeg tror nok min fortsatt må være dødsscenen, for den sitter fortsatt ganske... Jeg synes fortsatt det er skikkelig godt utført. Jeg synes det er en skikkelig, skikkelig powerful måte å stoppe konflikten på, da. Mm. Og veldig lite barnevennlig sånn sett, bare, de bare drepte hovedkarakteren, liksom. Mm. Og så synes jeg... Jeg synes at resten av filmen er veldig kjapp. Det går veldig fort. Men de tar seg veldig god tid i den scenen. Ja. Med Pikachu som bruker lang tid. Før, så det er derfor det bygger seg sånn opp. Fordi at du ser at oh shit, nå har Ash Ketchum blitt forsteinet. Men det tar så lang tid før Pikachu på en måte innser det, går med på det. Du får på en måte med så mange deler av Pikachu sin realisering, eller på en måte innser hva som realisering er feil ord. Realization var det jeg ville frem til, men jeg kommer ikke på en norsk ordet. Du får hele den følelsesrekko. Ja, ja. Og da er jeg glad for at de tar seg tid til. Mm, ja, fordi det er sånn hvor liksom rask pacing funker faktisk, og gjør det faktisk ganske effektivt, fordi da får vi litt sånn sjokk når det først skjer. Mm. Vi har liksom høy puls hele veien. Også derfor den japanske funker litt bedre, fordi i den norske så er det bare, hvorfor slåss vi egentlig, hæ? I den engelske også. Ja, det blir på en måte pause i den svære kampen, hvor vi bare, men dere, er ikke dette litt dumt da, hæ? Det er ikke litt dumt at vi driver og slåss. Hvorfor gjør vi det? Ja, må slutte med det. Det er ikke det beste for begge. Nei, det er ikke det beste for begge. Jeg kunne tro at du og jeg... Det er svaret, det går veldig opp og ned. Men som japansk så er det bare full on krig, liksom. Ja. Mm. Men også den der når klone Pikachu driver og smekker Pikachu. Ja, den er egentlig ganske fæl. Den er sånn, it goes on for too long. Ja, ja og bare klonen begynner å gråte og sånt. Bare, det er skikkelig fælt. Ja, det var sånn, sånne ting sitter. Ja. Mm. Når du ser liksom, klone Pikachu bare slåss, den griner og kollapser, og Pikachu tar den imot, og det er jo bare, it's too sad. Mm. Ja, ikke sant? Og det er derfor den der originalbudskapet, bare at dette går for langt. Må vi virkelig gjøre det her for å bevise at vi fortjener å leve, liksom? Mens det andre så er bare slåssing er dumt. Men jeg innser også nå at i originalversjonen så handler jo på en måte hele filmen om å bringe de døde tilbake. Ja. Sånn, det begynner med det, og så ender det med at de klarer det med Ash. Mm. Ja, shit, tar du rett i. Så egentlig så burde han forskeren bare fått masse Pokémon til å grine, og så hadde datteren hans kommet tilbake. Ja, dumt at det ikke var annen kunnskap, ass, de tingene der. Ja, hvorfor, i stedet for å klone Mewtwo, liksom? Ja, fordi datteren hadde jo underbevisstheten til datteren. Hvordan visste datteren det, men ikke doktor? Du vet, det er masse greier der, altså. Skal ikke gå inn på det en gang. Men, før så var det bare en legende, sant? Det var bare noe folk hadde hørt om. Og jeg tror kanskje da er noe av det som forsvinner da, med at det blir så lite... Det blir ikke poengtert ut her med Pokémon-tårene på en god måte. Det forsvinner litt i... Åh, det er en stor storm! Og da gir den scenen mindre inntrykk, fordi hvis det hadde vært snakket om som en sånn legendarisk ting som man har hørt om man kan skje med noe, nei, da er det ingen som har sett. Mm. Og så skjer det faktisk, da føles det større enn ja, da de får fram i den filmen her. Da. Nei, men jeg har ikke tenkt på det sånn for Carl. Det er ganske interessant. Ja, det er sånn, men det er også derfor jeg kunne ønske at kanskje Mew og Mewtwo redda Ash, fikk han tilbake inn. Jeg føler det hadde fungert bedre. Ja, det hadde vært en bedre twist, ja. At liksom nå skal vi fikse opp i greiene våre. Ja, og da har vi faktisk muligheten til å gjenoppleve Ash. Mm. Ja. Og så gir det litt mening i sånn lore-messig, fordi Mewtwo har jo liksom healing abilities. Ikke sant? Jeg gjør det, ja. Mm. Ja, kunne ikke gjort det, at de faktisk liksom jobber for å fikse problemene sine, i stedet for å bare slutte. Ikke sant? Jeg hadde likt det, ass. Mm. Nei, så... Og før fun facts da, hvis dere skulle anmeldt den filmen her, dere. Oh god. Hva hadde dere gitt den filmen her? Fra 1 til 10. Oi. For jeg sliter, ass. Det er sånn, jeg er både barnenikk og anmeldernikk her. Jeg sliter så mye at jeg hadde håpet du ikke skulle spørre. Ja, dette her er Luigi's Mansion all over igjen. Ja. Dette her er... Det jeg skal ikke være han anmelderen i Tønsbergs Blad. Nei.
Nei. Jeg skal ikke gi den en ener. Men altså, vet du hva? Hvis det blir dårlig stemning, vi må ikke ta den, altså. Nei, nei, men kan jo, godt, jo, vi kan godt. Men dette er viktig. Ja, ok. Dette er sånn reckoning. I got something to prove. Ja, jeg ventet 25 år på det her. Jeg føler at det er uansett hva jeg sier, så blir det litt feil. Fordi at på, hvis vi, ok, kan jeg dele det opp? Ja, ja. Pokémon-fan i meg som har elsket denne filmen her, fordi jeg har sett han, han betyr så mye for meg fra barndommen av, vil gi dette her en solid 8-9 av 10. Ja. Ikke en 10 av 10, fordi at selv Pokémon-fan i meg ser problemet med dette her. Men det er deler av han som er sånn, hype, yes, go! Mens voksne meg sier at dette er jo ikke nødvendigvis en veldig bra film. Da er jeg kanskje på sånn... Åh, dette føles veldig harsh. Åh? Ja, sånn 3-4 kanskje. Åh, fy søren! Ja. Det har skjedd meg! Ja. Åh, herregud. Men jeg også tenker litt sånn... Da jeg så den første gang, så hadde jeg også problemer med den. Mm. Aller mest det at de glemte alt på slutten. Ja. Så da hadde det kanskje vært en 7 av 10. Men... Ja, for jeg var litt yngre, så jeg hadde ikke så mye problemer med det på det tidspunktet, tror jeg. Nei. Ja, det var allerede en trope jeg hatet, når folk bare glemte ting. Jeg hadde ikke kommet til ungdomsskolen og begynt å skrive det i alle stilene mine. Nei. Ikke sant. Mm. Men sånn i dag, så ville jeg gitt den amerikanske versjonen, eller den norske versjonen, ja. En 4, og den japanske en 6. Ja, jeg er enig på 6 av 10 på den japanske. Jeg tror jeg er som fan, jeg, i hvert fall sånn nostalgi-superduper-fan, så har jeg nok kanskje på sånn 8 av 10 skjer om. Igjen, det eneste største problemet er at jeg synes ikke musikken passer når du slåss. Det synes jeg ikke da heller. Det er så rolig, liksom. Jeg har ikke så mye mot det, faktisk. Jeg tror det... Ja. Jeg vet ikke, jeg forventet nok bare noe sånn... Nå blir det hype. Nå blir det hype, og så ble det bare igjen. Det er feil å slåss, og jeg vet det. Ja. Ja. Det beste for begge. Jeg husker ikke hvor gammel jeg var, men jeg var ikke så ung at jeg liksom trengte å få den spudfida. Men jeg husker at jeg hadde fortsatt problemet med at jeg syntes det var en cop-out, med at tårene var det som fiksa det da. Jeg ville fortsatt hate om U2 gjorde det, liksom. Og så ble han snill. Men som anmelder så er det nok sånn... Jeg tror på den dubben, jeg tror kanskje jeg bare var sånn 5, ass. For det er fortsatt mye jeg liker. Jeg synes fortsatt, musikken og animasjonen og sånn er kjempefin. Og når den er bra, synes jeg den er dritbra, liksom. Ja, 3 av 10 var litt ivrig. 4 av 10, jeg setter den der. Mens den japanske er jeg ikke helt sikker på, for jeg har ikke sett hele. Jeg vet bare om de tingene. Men det høres ut som en sånn... Jeg kan på en måte se for meg hvor mye mer jeg hadde likt, da, utifra hva motivasjonen til Mewtwo var og hva temaet er og sånn. Så jeg kanskje... Men bare skal gi det 8, kanskje bare gjøre det der. Igjen, fortsatt problem med de tårene og sånn. Og det blir ikke nesten forklart i den japanske. Det er bare skjer da, på en måte. Nei, i den japanske så blir det jo forklart. Ja, da har du jo med hun jenta. Ja, stemmer det. Ja, vet du hva? Glem det jeg sa. Jeg bare tuller. De hadde også den da, skal sies, som hadde gitt Mewtwo enda bedre motivasjon. Så er det en faktisk bedre film. Og så lurer jeg på om den åpna med kortfilmen om Pikachu. Det vet jeg ikke, om den var i alle versjoner. Nei, fordi det... Fordi jeg hadde på en måte håpet at den hadde vært bedre hvis den kanskje ikke var der. Men kanskje de måtte han der, fordi starten var så tung. Ja. Shit, det burde... De måtte ha litt light Pikachu adventures til å begynne med. Ja, før det blir døde kids og forsvinnende kloner og krig og sånn. Ja, eksplosjoner som dreper flere titals forskere. Ja, det tenkte jeg ikke på. Jeg tenkte bare det var en kul eksplosjon da jeg så det første gang. Vant du at du døva? Hva er det du søker opp nå, Frida? Hva er det du driver med nå? Jeg søker opp Pikachu's Vacation. Ja. Den første Pikachu short debuted in Japanese theaters on July 18th, 1998 was shown alongside Mewtwo Strikes Back. Ja, ok, så det var der nå. Mm. Ok, ja, vet du hva? Kanskje kunne du fjerne den? Hatt det sånn som egen, så hadde jeg tror det hadde hjulpet. Men, jeg tror den også var der for at det skulle bli en lengre opplevelse. Ja. Mm. Men eller 1 time og 25 minutter på originalen med den japanske introen, uten Pikachu, da er jo en decent barnefilmlengde.
Men de har kanskje fortsatt det problemet da, med at barna kommer for å se Pikachu, og så får de se et dødt barn og Mewtwo i et kvarter. men altså, det er så mye dark ting i Pokémon allerede hvis du leser Pokédexen. Så jeg føler at... Ja, fordi jeg selv om liksom... Jeg kan skjønne hva Forkids snakket om da, med å gjøre ting litt mer muntert og sånn, og en skikkelig ordentlig skurk i Mewtwo, men jeg synes det er så kult at de turte å fortelle en sånn historie med Pokémon. Fordi det er som Frida sier at Pokémon er dark til tider, og jeg føler at barn setter litt pris på det også, at det ikke bare er hygge hele tiden. Ja. Men det er jo, på internett så er det hele tiden folk som roper og skriker om sensur av alt mulig, men dette her var jo et tilfelle av liksom relativt grov sensur. Ja, det er jo krise. Det er en annen mening. Ja, de tar på en måte budskapet og meningen bak originalverket og bare fjerner det, basically. Mot vilja til da, de som har skrevet originalen. Og det er jo ganske bad. Og noen av endringene kan jeg liksom skjønne. Men det at de liksom gjør Mew og Mewtwo til sånn ekstra svart-hvitt, for eksempel, det er en endring som jeg er ganske imot. For det gjør jo bare filmen til en dummere film, på en måte. Ja, ikke sant? Og derfor jeg lurer på bare, hva hadde de anmelderne sagt hvis det var liksom budskapet fra den filmen? Ja, og jeg tror det kanskje er derfor jeg med på en måte den kunnskapen om hva Pokémon-filmen kunne vært, og måten de har dummet ned da, for et vestlig publikum, det er der det er derfor jeg ville trukket den såpass mye, for det er synd at The 4Kids fikk lov til å gi dette her. Ja, de har vist vært bort på ganske mye. Ja. Tullinger, ass. Spilta for One Piece, som dere nevnte, og Naruto. Og... Ja, ja, ja. De var det, ja. Jeg har innsett at jeg har sett veldig lite av dette her på engelsk. Nei, det er... Nei, bare... Jeg føler at det til og med barneshows kan ha en dybde, liksom. Som jeg også tror barna kan forstå. Nei, så til og med Løvenes konge og sånn, de klarer det. Ja, det er, altså, hva er problemet når liksom Løvenes konge er greit? Ja, ikke sant? Nei, det... Så det er, jeg tror det var en sånn periode hvor spesielt japanske ting ble liksom bare maltraktert i lokalisering. Fordi de stolte ikke på at det ville funke internasjonalt, men det er veldig synd. Hadde også Sonic X? Ja. Oi, hva sensurerte de der da? Oi. Ja, de sensurerte sikkert masse der også. Kanskje det var blod og sånt? Men, kanskje. Ok, fordi Pokémon jeg skjønner at noen ting tok 4Kids tak i når det gjelder Pokémon som en helhet. Fordi jeg så nettopp på nytt igjen i en helt tilfeldig sammenheng, så dukket den originale japanske Pokémon-introen opp, som er jo helt annerledes enn Gotta Catch 'em All. Men det er ofte de samme klippene som er brukt. Og på et tidspunkt i den introen så synger de liksom, og ting som skjer, og ja, og du kan se opp kjørtet til jenta. Oi. Og da klippet er jo med. Så det er jo det er derfor det plutselig er jenta som bare plutselig kjørtet fjerde opp og liksom. Åja, og de sier det i sangen også. Ja, på en japan så sier de liksom, jeg må finne dette her, det der er Pokémon Japanese intro. Hva hvis det er sånn, det å fange Pokémon er like kult som å se opp kjørtet? Å, fy fyr. Ja, for kult, vi sier det. Det er liksom, du ser at kulturkrasj, altså. Ja, det er liksom et eller annet, de synger et eller annet sånn skørt, something, og så hører du det, en jenter som hyler. Oh boy. Ha. Ja. Det er jo noen episoder av Pokémon som aldri har blitt vist utenfor Japan. Blant annet en hvor James får falske pupper. Ja, den har jeg sett bilder av. Og en hvor han Safari Zone-fyren har en gun rettet mot Ash. Og det er den episoden hvor Ash fanger 40 Tauros. Wow. Så hvorfor Ash har 40 Tauros, er det ingen som vet? Nei, for det bare plutselig dukker opp en plass. Ja, han gjorde det off-screen. Ja. Måste trener, han trenger ikke å vise alt, liksom. Nei, men det skal jo si at det er en annen kultur, ass. Til og med når jeg tenker på tidlig Dragon Ball og Naruto og sånn. Ja. Altså, det er mye rart i anime som ikke hadde funket internasjonalt, hverken da eller kanskje nå. Så jeg skjønner jo veldig godt den. Jeg får det oversettelsen forresten, bare så dere er klar for teksten til japanske. I'll get you, Pokémon, fordi han synger jo Pokémon get det, da sier jeg. Og så er det, for example, in fire, in water, in grass, in forests, in earth, in clouds, in that girl's skirt. Wow! Ja, wow. Så hun har Pokémon under kjøkket sitt. Hvorfor har hun Pokémon der?
Og så er det, sier de, very, very, very difficult, but surely I'll get you, Pokémon. Ja, de har noen utfordringer da, altså. Og noen animerte det. Ja, det den, ja, og den, det, akkurat den animasjonen er jo med. Tenk om det hadde vært en del av teksten i vår versjon. Den, vi skal fange Pokémon under skjørtet på jenter, det er skikkelig, skikkelig vanskelig. Nei, det... Det er mer hardcore, altså, I guess. Det, wow. Ja, det er litt, litt mer hardcore. Nei, men altså... Noen det, det ting er greit, på en måte. Det finnes mange gode grunner til å sensurere ting som skal vises til et ungt publikum. Mm-hmm. Og det er mye, mye rart generelt som kan tas noen runder på. Men her gikk det litt vel hardt til verks, synes jeg. Ja, for de har på en måte forandret på filmen. Liksom... Ja, de har forandret historien og poenget, ikke sant? Ja. Nei, så... Dårlig gjort. Det gikk litt vild forskjell. Mm. Gjorde det. Men da, dere, for å avslutte det her, så har jeg da noen fun facts. Ok? Oi, oi, oi. Noen av de har vi allerede nevnt, så da bare hopper jeg over de. Mm. Okay. Men det første er da at det kostet $5 million å lage den filmen her. Og den tjente over $170 million. Oh. Da har det gått litt i pluss, ja. Ja, den gikk litt i pluss. Litt. Ja, så den gjorde det bra. Mm. Og den gjorde det bra, selv om, fordi hør her, på Rotten Tomato, så har den en score. Vil dere gjette hva liksom critics-scoren til den filmen her er på Rotten Tomato? Er det ut av 10? Oh. Nei, det er 100 som er det høyeste. 100 er det? Det er 100% okay. Som er høyest. Ja, for den er garantert lav. Ja. Fordi anmeldere skjønte jo ikke Pokémon. Nei. De var for gamle. 23. 23, ja. Jeg sier 30. Ok, da... Og delvis på grunn av han der anmelderen i Tønsbergsbladet. Ja, ikke noe. Vel, da kan jeg si at da Frida nærmest, fordi scoren er på 16. Oh, oi, det er såpass. Ja, ja, herregud. Det er... Det gikk vilt fortsatt. Mm. Ja, men, og ja, men det var et sånn hat mot Pokémon fra de voksne. Ja. Husker jeg veldig godt. Ja. Det var liksom demonstrativt, dette her liker vi ikke. Ja, og du merker også veldig mye at mange av de som også så det ikke... hadde sett så mye når det kommer til japansk animasjon, kanskje. Fordi det var veldig mange av de som sammenlignet Disney-filmene. Åh, da er det dårlig gjort. Ja, og bare, det er ikke den samme tingen, altså. Nei. Nei, så, ja, de var harsh. Men audience score, da. Og det er liksom gøy, for det stod liksom anmelderscore, så tror jeg det bare var litt over 130 anmeldere. På audience score så var det sånn 50 000. Pluss 73%. Jeg hadde tenkt å gjette 73. Wow! Oi. Shit, da var du spot on, hvis det var akkurat det. Ja, du er på bølgelengden, altså. Faen, så kunne jeg hatt det som en quiz, så nå var jeg for rask. Ja. Mm. Next time. Men da vant Frida den på akkurat 73%. Hva hadde du trodd da, Carl? Ja, jeg hadde også trodd 73%. Hva, du også, altså? Begge 73%, fy faen, ass. Har du sånn telekinetiske evne? Telepatiske evne? Hva er det de sier? De sier noe et ord som ikke er helt vanlig. Hva var det? For de kunne sagt psykisk. Ja. Ja, og det er veldig mye tankekraft også. Ja. Mm. Jeg har skrudd av alle de spesielle angrepene med ren tankekraft, sier YouTube. Badass. Ja, ja, ja. Ja, så nevnte jeg altså det at filmen skulle blitt mye mer bygget opp i animen først. Som faktisk, de skulle faktisk begynne å fortelle historien til YouTube mye mer i animen. Mm. Men på grunn av den der Porygon-episoden, det var liksom, det var så mange barn som fikk epilepsi og ting og tang, ja. Så tok jo animen pause i 4 måneder. Oh, og det var så lenge. Ja, så det hørte som det var 2 forskjellige teams. En som lagde animen, en som lagde filmen. Så derfor så klarte de ikke å gjøre det. Rett og slett. Nei. Så det var dumt. Ja, så har vi også nevnt det. Altså, den japanske versjonen er lik visuelt, men ting er ganske annerledes utifra dubben. Det har vi nevnt. Og så er det gøy da. Fordi de hadde ganske problemer når det kom til å dubbe den filmen her. Når det kom til det lip movement og ting og tang. Og da er det utrolig morsomt, fordi de sa, men favorittkarakteren hans var Mewtwo, fordi han bevegde ikke munnen så mye. Nei, han trenger ikke animeres. Ja. Mm. Og en bonus fun fact, som jeg vet ikke om det stemmer, men det er litt interessant hvis du gjør det, og det er det at når Mewtwo tenkte for seg selv, så var lyden så lav på enkelte skiner at vi ikke skjønte hva han hørte hva han sa. Oi. Men når han brukte telepati for å fortelle det til folk, da hørte vi lyden bedre. På skinner i Vesten. Hva synes du om det? Det er jo litt det der Bane-problemet fra Dark Knight Rises. Ja, ja, ja. Ja.
At folk skjønte ikke hva han sa. Mm. Nei, så veldig mange scener hvor han snakker for seg selv, de hører du ikke i mange av skinnene i Vesten. Da. Mm. Da bare står han der og ser ut på havet, og så kommer Team Rocket-sjefen og sier, dø, hjelp meg litt da. Ja, det er jo litt, da mister du litt kontekst da. Men du gjør det. Ja, og så er vi nok en gang, ja, sluttsangen, en av slutsangene er norsk. Debutsangen til M2M. Mm-hmm. How about that, huh? Mm. Og så har vi den siste fun facten da. Og jeg lo så høyt når jeg reste det her. Det var faktisk sånn problemet. Jeg spiste is mens det skjedde, og jeg fikk den nesten i halsen. Og det er fordi at, som jeg sa, de hadde litt problemer med å dubbe den filmen her. Og en av de linesa de da sleit aller mest med, det var en line som Misty har. Fordi når Ash er død, og Pikachu prøver å gjenoppleve Ash, i den japanske, så sier Misty bare Pikachu. For det er en veldig sånn anime-ting å si. Bare si navnet til en person hvis du mener et eller annet. Bare, åh, Pikachu. Mm. Ja, Nick sa han. Ja. Frida datt, åh, Frida. Ja. Sånn liksom. Mm. Og det som var da, var at det er den originale line, det er bare Pikachu. Den line de endte opp med å ta i den engelske var Please No. Som jeg føler er ganske, ja, jeg kan også kanskje komme frem til Please No. Mm. Men de hadde en svær liste da, over hva hvis de skulle si i den scenen her. Og klarer dere da å gjette hva den, et faktisk alternativ altså, som er det morsomste og slash mørkeste? På norsk eller engelsk? På engelsk. Det hadde på en måte skjedd på norsk også, hadde de engelske fått vilja si her. Men hva tror du er det morsomste du da sa? Det morsomste å kalle oss det, liksom. Paint him. Eller leave him. He's already dead. Ja, he's dead. I sted? Ja. Ja, skal jeg si det? Ja, si det. Herregud, igjen, jeg trodde jeg leser feil. Og jeg tror ikke det er like morsomt nå, men jeg døde av latter da jeg så det. En av linesene som de holdt på å ha med var My bike. My bike! My bike. Som at de, nå som Ash er død, nå får jeg ikke den sykkelen. Ja, stemmer det, sykkelen. Men det er jo, det er jo litt din karakter da. Ja, er det det? Oi. Ash dør og bare, oh, my bike. Men Misty er jo litt sånn der, den der sudere karakteren som alltid er sur på Ash og, ja. Så det, på en måte så kan jeg se det, men nei, nei, da er jeg glad de ikke gikk for den. Men det var bare et rart brainstorming-møte. Åh, fy faen, ass. Det at det faktisk var et faktisk alternativ som de vurderte er utrolig morsomt. Ja. My bike. My bike. Åh, jeg får sånn vibra av, jeg spilte Lego Star Wars. Den siste liksom scenen der hvor Rey hører alle Jediene liksom i Lego Star Wars da, så hører jeg bare sånn «You must take your final steps», og så kommer Anakin «I don't like sand». Det sier han i Lego-versjonen. Det er akkurat samme greia her. Alle bare «Å, herregud, nei! Pikachu! Ash er død! My bike!» Men jeg har sett mange versjoner av den der Star Wars hvor «What's your name?» og så «Rey». Mm. «Your full name?» Rey Star Wars. Star Wars. My name is Rey Star Wars. Yes. Nei, så i en annen timeline så sa faktisk Misty my bike. For hun får ikke my tilbake sykkelen, noe som er skjer da. Mm. Det er leit, ass. Ja. Ja, det er det som er den store tragedien i historien. Jeg føler alle kan skjønne seg igjen der. Låne bort en ting du aldri får tilbake igjen fordi personen er død, liksom. Wow. Nei, men det ble ikke sånn. Nei. Men hvor mange av de trenerne som gikk ut på havet? Hvor mange av de døde? Ja, vet du hva? Faen, jeg tenkte akkurat på det samme. Ja. Fordi jeg ser en sånn dame som flyr på en sånn der Sparrow eller noe sånt. Nei, Sparrow, hva den heter? Utvikler. Sparrow? Ja. Ja. Hvor ble jeg? Sparrow, ja. Hun som flyr på ful? Bare... She's dead. Ja, er det det? Hun er bare død, liksom. Nei, jeg vil tippe at hun snudde i tide, vet du. Ja. Ja. Ingen skal må snu. Nei. Ja, jeg tror hun døver, ass. Jeg tror faktisk i den japanske, når gjengen er under vann, så kan vi se de, liksom. Ja, du tror ja. Det. Ja. Du ser like av dem si, under vann. Ja, og da kan de liksom tenke at det bare, å, det er trist, men det er bare, de visste hva de gikk til, rett og slett. I den japanske versjonen så hadde de familier og backstories, så... Ja. Nei, men det er som The Chunin Exam. The key to the orphanage. Ja, ja, The Key to the Orphanage, ja. Jeg ser en nøkkel der nede. Ja, det er The Key to the Orphanage. Mm.
vannet er så, vannet ble enda saltere av tårene mine når jeg så det der, sier de sikkert, og det er masse, ja, ja, de fjerner også alt det, sikkert. Ja, ja, ja. Mm. Ja. Nei, men alright, da har vi snakket om den første Pokémon-filmen, altså. Det har vi. Det har vi. Det var et eventyr. Ja, det var det, det var mye å snakke om. Mm-hmm. Ja, og jeg får liksom, jeg har litt lyst til å se de neste også. Kanskje ikke alle sammen, men i hvert fall de fire første har jeg veldig lyst til å se. Nei, vent, stryk deg, de seks første, for da får jeg mer Jurassic også etter hvert. Oi, så på det. Jeg tror ikke jeg har sett mer av de tre første, jeg. Nei, jeg har bare sett de tre første. Jeg har ikke sett Jurassic. Jeg må se den. Og Deoxys er der også. Da tar vi de tre beste generasjonene. Hehehe. Ho-ho-ho-ho. Men jeg føler at det, i hvert fall de tre første, de var litt mørkere, liksom. De turte å ta noen sjanser. Så det hadde vært litt gøy. Tenk litt på det. Og så har jeg ikke sett film nummer to heller. Nei, jeg likte film nummer to veldig godt. Du har ikke sett den? Nei, jeg har faktisk ikke sett den i det hele tatt. Nei, ok. Bare en av tre. Og ut, ja, og hulter bulter ut der. Jeg ble litt skuffet i film nummer to over at de gjorde akkurat det samme med Lugia som de gjorde med Mewtwo. At Lugia også kunne snakke telepatisk. Åja. Ja, men hun er jo en psychic Pokémon. Ja, men jeg synes liksom det funket best som en Mewtwo-ting da. Ja, jeg ser den. At så mange Pokémon kan snakke liksom. Ja, let's do it again. Ja. Vi får se hva som blir neste classic. Vi har jo mange av disse her litt eldre spilladaptasjonene som vi har å ha på liste. Ikke sant? Det har vi. Og jeg vet jo ikke helt hva neste episoden blir. Kanskje det da blir Knuckles, den har faktisk dukket opp i Norge, eller så gjør vi noe annet. Ja, vi får se. Det er i hendene til Sky Showtime. Mm. Ja, og pluss at den podcasten her er jo ikke 100% fast helt heller, så vi... Kommer vi på hva vi skal lage, så lager vi det. Det er vel egentlig det vi har bestemt oss for podcasten. Mm. Yes. Sammen når det dukker opp nye filmer og serier også, basert på spill. Nei, men alright. Jeg får begynne å skrive den outro, for jeg har ikke egentlig en ordentlig outro. Annet at det bare, vi kunne ikke lage den podcasten her hvis det ikke var for dere som støttet oss på Patreon. Det var et av målene vi skulle nå, var å lage den podcasten her hvis vi nådde så mye på Patreon. Så tusen hjertelig takk for det. Og så lager vi andre ting også, om spill og sånn. Det gjør vi. Ja. Mm-hmm. Jeg husker ikke hvor, jeg husker hvor, det er på YouTube, og vi har Discord og sånn, jeg bare husker ikke nøyaktig hva det var. youtube.com/levelupnord, og twitch.tv/levelupnord, og discord.gg/levelupnorge. Nice. That's the one. That's the one. Vi er overalt der, altså. Mm-hmm. Det er vi. Og hvis du vil støtte oss med så mye eller lite du kan og vil, for at vi skal kunne fortsette å lage #content om spill og film basert på spill og ymse diverse, mm-hmm, så kan du gjøre det på patreon.com/levelupnorge. Yeah. Ja, nei, men alright, da sier jeg tusen takk for at dere hadde lyst til å snakke om Pokémon, dere. Altid, alltid lyst til å snakke om Pokémon. Oh, yes. Ja, det ble den lengste episoden, men det var så gøy. Ja, du gjorde det. Ja, det var kjempegøy å snakke om, og det var skikkelig hyggelig. Det var det. Absolutt. Da sier jeg takk for nå, og så snakkes vi mer i neste episode. Ja.